Ja, velkommen til Oddcast. Det er deg, Anders, som har kokt sammen navnet. Hvor fornøyd er du med navnet? Nei, jeg liker navnet. Det er jo Odd og podcast. Det er jo mange muligheter. Det klinger godt sammen. Så vi var inne på flere varianter, men vi landet til slutt på Oddcast, som en del andre kanskje husker fra tidligere. Det har jo blitt benyttet tidligere. Du, hvorfor podcast i Odds ballklubb? Nei, det er jo på tide. Det er jo vel de aller fleste fotballklubbene begynner å få det på plass nå. Vi har letet lenge etter et format på det. Og når du da tok kontakt og ville samarbeide, så slang vi oss rundt og var egentlig ikke i tvil om at det måtte vi bli med på. Så vi gleder oss veldig nå til å på en litt annen måte kunne kommunisere med alle som er glad i Odd og alle som liker norsk fotball og Odd. Ja, på hvilken måte da tenker du på å kommunisere? Nei, man kan jo være enda mer interaktiv i media, altså at de kan komme med spørsmål og at de blir involvert på en helt annen måte enn via sosiale medier. Da. Så det er jo det vi må prøve å få til. Det blir spennende. Hvor mange episoder har vi tenkt til å koke ihop i 2024? Målet er at vi kjører 40 episoder, så det betyr jo at det nesten blir en i snitt gjennom året. I uka? I uka, ja. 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 Stemmer. Det er jo ganske solide planer egentlig det, vil jeg si. Så vi gønner på nå første året og håper at det blir en suksess, så at vi kan fortsette i all mulig fremtid. Du, velg deg en drømmeepisode. Hva skal den inneholde? Nei, jeg satt og tenkte på det i går når vi spurte folk på Facebook og Twitter og sånn, hvem de ønsket, men jeg må jo si at det dukket opp et forslag om Erik Holtan. Den tror jeg ikke er dum da. Der er det noen gode historier, og det er fra den tiden jeg begynte å følge med fotball, så det er liksom en tid som jeg kan drømme meg litt borti og mimre tilbake til, så den er jeg trua på. Ja, da hørte du det, Erik. Og der er ikke mangler ikke på historier i hvert fall, der tror jeg vi må sette en sånn denne ukas Holtan, for der er det mye å ta. Ja, der er det mye å ta. Og så er det et eller annet med det. Keepere er alltid de gærneste av de gærne folka som vi klarer oss å skaffe i en fotballklubb. Ja, det har jo blitt noen typer, så du skal snakke med en senere her også. Så, nei, jeg gleder meg veldig til å høre det nå. Når vi begynner første episode med vår ny nummer 1, så har jeg veldig trua på at det er en kjempestart på denne podden. Ja, det er riktig, Anders. Så vi starter med en eneste gang. Vi har nemlig fått André Hansen inn i studio. Jeg har sett deg to ganger i desember, André. Begge ganger driver du og flyr gatelangs i Porsgrunn. Hva er for noe med deg og Porsgrunn da? Ja, hvem skulle tro det? Nei, det er jo, Porsgrunn er jo fint da, spesielt nede ved vannet. Fælt å si det, men kanskje faktisk enda litt finere enn det er i Skien ved vannet, synes jeg da. Nei da, det var noe litt kinobesøk og Pinch of Nation, er det etter da, det nye der. Som vi var og testet, så er det viktig å spille på lag med begge byer. Vi ønsker jo å ha mest mulig folk på kamp, og da er det jo bare perfekt hvis vi kan få med Porsgrunnsfolket på Skagerrak også. Hvordan var det for deg med svære keepernever og spise med det bitte lille bestikket på pensjonersen da? Nei, det var jo smått. Det var smått, men meget god mat da. Men skal jo helst, hvis du er en litt voksen herremann med en passe stor magesekk, så skal du jo skal gjennom noen retter? Ja, du skal gjennom noen retter. Det skal du. Så, men jeg tenker jo sånn, for oss over 18 år da, som kan ha noe godt i glasset, så er det jo en perfekt sånn late dinner over på noen fine drinker og kanskje en pils. Så sånn sett er det et veldig ordentlig konsept. Fint at det er i nærmiljø. Ja. Du, du må ta det med en gang. Jeg har jo jobbet i radio i fryktelig mange år. Startet i 1992. Den gang så var den store helten i Telemark var Atle Skårdal, altså super-G-kongen. Du har helt lik stemme som Atle Skårdal. Ja, det er mørkt da. Det er veldig rart. Ja, det er mørkt. Ja, men det er måten du prater på, ordlegger deg på, endingene dine på, det er Atle Skårdal. Ålreit person å bli sammenlignet med da. Ja, ja. Super-G-kongen i verden ja. Også. En som har klart to Super-G-VM på rad. Det er vel han var vel i startgruppa for den tradisjonen alpinistene har skapt etterpå da. Ja, er du gæren, ja. Jeg måtte bare si det med en gang. Du, i sommer så var det mange som var glad. Da var det klart André Hansen kommer til Odds ballklubb, og så, ja, så ble det plutselig ikke noe. Nei, han er ikke klar. Det er ikke noe avtale. Og så plutselig er det i desember igjen. Jo, André Hansen er klar for Odds ballklubb. Hva skjedde her?
Det var nok lokalaviser da, som skulle ha sine klikk da, var tidlig ute. Mest sannsynlig noe hold i det, men så er det det å finne ut hva som er klart og ikke klart da, i fotballens verden. Det er ikke akkurat like lett hver gang. Så det var nære det var det. Vi snakket jo om Odd når jeg hadde lov til å snakke om Odd da, etter 1. juli. Jeg har jo fulgt Odd siden jeg forlot Odd. Det er helt naturlig. Når man har vært et sted, så er det ganske ok å følge med og se hvordan det går der man har vært. Og fikk jo med meg over tid at Leopold Valseth var et salgsobjekt for Odd. Både for Odd som klubb, at det er en økonomisk god sak, men også fordi at Leopold hadde prestert så bra han hadde gjort over tid. Men så er det dette må være fotballspill i Norge da. Det passer jo liksom ikke helt med overgangskalenderen til resten av ligaene, så det skjer jo stort sett på sommeren når norske lag er i sesong. Og i Rosenborg, eller da jeg var i Rosenborg, så var vi også i sesong da, i sommer. Og så ble det salg på Leopold, og så er det jo som sagt 1. august åpnet vel i Norge, og vi var i, igjen sier jeg vi, vært lenge i Rosenborg. Rosenborg var jo i E-cup-kvalik. Odd skulle ha ny keeper. Rosenborg i litt financial troubles. Så det var på en måte en liten, kall det en liten smørje, hvor det måtte vurderes her og der. Min vurdering var jo ganske enkel, at dette la jeg å være opp til Odd og Rosenborg. Det var stor sannsynlighet for at jeg mest sannsynlig skulle til Odd. Jeg har jo en frue som er født og oppvokst i Skien, har spilt i Odd før, hadde gått forhold til byen. Så det var veldig aktuelt fra 1. januar, det var ikke noe tvil om. Og da ble det litt sånn at jeg visste jo at Rosenborg gjerne kunne se for seg å få en litt frisk kapital, få litt likviditet. Men så var det sånn at selv om jeg skulle til Odd 1. januar, så kom ikke jeg til å stå på barrikadene for å presse gjennom noe, fordi at jeg hadde vært i Rosenborg veldig lenge. Så det endte med fra min side var jo at jeg sa til, for så vidt til begge parter, at dette får dere snakke om. Jeg gjør det som er best for begge parter. Også hva som da skjedde helt på slutten, hvorfor det ble som det ble, det har ikke jeg noe godt svar på, fordi de samtalene var ikke jeg med i. Men jeg kan med hånda på hjertet si også at det var en ok ting for meg å få avsluttet i utgangspunkt på en ordentlig måte i Rosenborg, og på en måte avslutte sesongen med en siste seriekamp i desember, og ikke pakke en liten reisekoffert og så reise i august. Da. Så sånn sett, for min del så løser det seg på en grei måte, og så har det jo løst seg både for Odd, og det løser seg for Rosenborg til slutt. Da. Ja, og så var det jo lenge snakk om når Rune Jarstein inn i bildet til Odd, og noen greier, og skal vi ha plass til alle disse keepera, tenkte jeg, og så har vi nå Peder Clausen, og vi har en ung Hansen som sitter her, ikke deg altså, men en annen ung Hansen som sitter med begge keepera i Odd også. Måte man keepera skal? Ja, Odd har jo vært flinke til å utvikle keepet da, så er det mange som har lyst til å gi noe tilbake da. I hvert fall vi som er litt opp i året og er på vårt siste kvarter i karrieren, så er det for min del ålreit å forhåpentligvis kunne komme tilbake og gi noe tilbake til den klubben som faktisk gjorde meg i stand til å prestere på det nivået jeg har fått lov til å prestere på, da, og på å spille på det nivået jeg har fått lov til å spille på. Men det er som du sier, det var jo en... Rune var jo, kan vi si, heftig, ganske heftig linka hit, spesielt nå må vi da over i 22, vel? Men så har det jo, i hvert fall sett utenifra, vært en rettsak som har drøyd ut i tid, og Rune hadde jo dessverre for Runes del en ettervirkning av korona som han fikk på siste landslagssamlingen vi var sammen. Så på en måte, det har jo tatt litt tid akkurat det der, og så drar jo tida ut, og så var det på en måte, så var kanskje Rune ut av ligninga, og så var jeg på mitt siste år i Rosenborg, og så skulle Odd som sagt mest sannsynlig prøve å selge Leopold. Så det er jo sånn kabal, altså på en måte. Det er noe med denne med timing også. Det var riktig, altså timingen passet nå fordi at min kontrakt går ut, Odd fikk solgt Leopold. Sondre har vært på kontrakten og løst seg for Sondres del med Stabæk, så det er på en måte mange faktorer da. Hadde vi vært i... Går vi bare til 22 da, så var jo Rune inn i bildet, og så var jeg fortsatt på en
forholdsvis lengre kontrakt da, i tid. Og Leopold hadde på en måte ikke vært så lenge inn i den, den dominante fasen som han var i da, og kanskje ikke da like aktuell for salg, så det er på en måte, ja, dette er fotball. Ja, fotball. Du, spørsmålet er selvfølgelig altså, hvorfor Odd? Altså, jeg tenker her kan det komme to svar. Enten så kan det komme det at nei, det er mildere klima, det er kortere vei til besteforeldre og familie generelt, det er hyggelig å komme ned hit og som du sier, ta det siste kvarteret av karriere her hjemme igjen. Eller skal det være, nei, jeg kommer til Odd for nå skal det satse, så jeg skal bidra for at vi skal ut i Europa, og vi skal vinne ting med Odd. Hva slags svar kommer det? Det kommer et svar hvor svaret heter hverdagen. Altså stikkord er hverdagen. Jeg har jo vært, som sagt, lenge i Rosenborg, hvor kamphverdagen ikke kan måle seg med noen andre steder i Norge. Og det går først og fremst på trøkket, og ikke minst altså publikum. Du får ikke oppleve andre steder i Norge hvor du kan spille for ja, pluss minus 20 000 ganske ofte. Med unntak av cupfinalen selvfølgelig. Men så er det noe at jeg er veldig glad å trene. Veldig glad å jobbe for å få den, kall den lille utviklingen i hverdagen. Og jeg har som sagt følt Odd godt og tett i de 9 årene jeg har vært borte. Og jeg vet at spesielt de siste 2 årene hvor jeg blant annet har snakket med Vebjørn, som jeg, altså Vebjørn Hoff, som jeg spilte med i Rosenborg, som var på lån i Odd senest i 22, skrøt veldig av på en måte hverdagen i Odd, og hvordan de driver, og hvordan de jobber hele tiden for å utvikle seg. Så på en måte, det er ikke noe å legge skjul på det at hvis vi altså bruker det vår kamp per dagen, da, så er det jo noen steg ned per dags dato på hva man kan oppleve i Odd, og hva man kan oppleve i Rosenborg som enkeltspiller. Men jeg er opptatt av å få tak i en hverdag som på en måte trigger meg, og den har jo på en måte vært kallet veldig skiftende i Rosenborg, fordi at vi, eller fordi at når jeg var der, så bytta vi veldig ofte trener. Vi bytta team, eller vi hadde stor utrymme til spillerstall, så hverdagen blir veldig, kallet det litt ubestemt da, for den blir veldig sånn flyktig. Så både hverdagen er det ene, og så er det andre at jeg var veldig, jeg synes spillestilen under Paco, den er veldig tiltalende for meg som er interessert i fotball. Odd har sammen med Tromsø vært et av de lagene som har dratt det lengst med det å bruke keeperen i det vi kaller frispillingsfasen. Da. Både da gjennom å ha en strukturert plan for hvordan man skal løse det, ikke minst at man trener på det, og at man på en måte varierer etter hva man møter av motstandere. Så det var veldig et veldig sånn tiltrekkende punkt for min del, fordi at der jeg har vært tidligere, så har vi på en måte, ja, vi har frispilt, men ikke med på en måte noe klar struktur og klar plan, og spesielt da når fotball i Norge nå blir mer og mer taktisk, og spesielt at høyt press blir vanskeligere og vanskeligere å løse, så tror jeg på at man må bruke, hvis man skal bruke tid på det, så må man bruke mye mer tid på det enn det vi til dels fikk opplevd i Rosenborg på slutten av, blant annet fordi at vi skiftet ofte trenere, og da er jo det ofte ikke en første prioritet da. Så spillestil, hverdag, men også det siste punktet du nevnte her, da, med å, for jeg var så heldig å få oppleve en cupfinalemod. Jeg fikk dessverre ikke oppleve kvaliken i Europa året etterpå, men jeg fikk se Skagerrak Arena fullsatt 2 ganger, i en semifinale mot Sarpsborg og i en kamp mot Dortmund året etterpå, som viser at det er et engasjement i Skien og Main med Porsgrunn. Hvor det er lov å håpe og lov å tro på at den stadion kan fylles igjen. Og i den sammenheng synes jeg det er verdt å nevne da, Bodø, som har dratt ekstremt langt selvfølgelig, men kommer fra, kall det like små forhold og like liten økonomi. Da, som, kanskje enda mindre. Ja, og ikke minst for eksempel Tromsø, det de har gjort i år. Så at det er mulig å skape noe i Odd, det har jeg stor tro på, og det har jeg lyst til å være med på. Og så er det interessant det du sier med frispillingen i Odd, og spesielt under Leopold Valstedt, som han ofte opptrådde som nær sagt en tredje stopper der ute for å være med i frispillingen bakfra. Har ikke sett så mye med PK Bråtveit, det er kanskje litt med ferdighet med ball og så videre i forhold til hvordan Leo er i forhold til PK. Ja, det kan godt være, og så tror jeg litt på en måte at som siste skanse, så står du hele tiden og vurderer risikoen. Det er du som til syvende og sist må ta både
risikovurderinga og beslutninga, og ikke minst ansvaret hvis det går gærent da. Og derfor tror jeg at det kan ta litt tid på en måte, spesielt som jeg sier at med at fotballen har blitt, altså det høye presset i Norge har blitt råere, det har blitt tøffere, det er mer intenst, det er mye mer gjennomtenkt og gjennomarbeidet enn det var tidligere. Jeg kan gå tilbake 5 år i karrieren, når jeg var i Rosenborg i 2018, så når vi fikk press på, så kom det 1 eller 2 speidere fra motstanderlaget, og det er ikke så veldig vanskelig å spille det ut, hvis man har ferdighetene til det, men nå er det jo mye mer mann-mann, det er mye mer trangerom, og da tror jeg du trenger løsninger som er skissert opp på forhånd, da. Spesielt når vi står med de ansvar vi står bakerst, og derfor tror jeg også når PK kommer for eksempel midt i sesongen, som kunne vært aktuelt for min del også, så tror jeg det tar litt tid før man kommer inn i systemet, til at man finner roa og tryggheten til at, vet du hva, dette fikser vi. Så, og det synes jeg på en måte du ser litt under Pacos tida, at de har jo blitt bedre og bedre og bedre jo lengre tida har gått. Da. Fordi igjen at det er jo svært sårbart da, når det går feil i frisparksfasen, for det ender stort sett med baklengsmål, uansett om det er keeper eller en i forsvarsrekka som gjør feil, men du skal, et av de viktigste momentene er at du må tørre å dra på deg press, ikke sant? Da handler det mye om hvilken tøffhet du har i pappen. Og tryggheten. Ja, ikke sant? Og at du vet, og det ser du bare når du ser City da, som kanskje er et av de råeste lagene i verden på det, så ser du nesten at spillerne til City, de ser jo ikke på motstanderen, eller de ser jo bare på motstanderen, for de vet jo hvor de ulike medspillene er en. Og da er jeg tilbake til at det her må trenes på jevnlig, det må skisseres opp på forhånd. Altså klarer man ikke å løse alle mulige scenarier når kampen kommer, men man har en, på en måte en ryggsekk med verktøy da. For det er jo nøkkelen at du på en måte du kan begynne å se etter hva motstanderen gjør, i stedet for å måtte se etter medspilleren din hele tiden. Det tar jo tid. Og så sier det boom, og så er Paco i Sverige i hekken, og så sitter du her nå og så har lyst til å være med på frispillingen til Paco. Hva skjer nå? Jeg sa til vår eminente sportsjef Morten Rønningen at det er noe i jussen som heter bristende forutsetninger. Så at her har du et mulig kontraktsbrudd. så jeg har jo ikke på en måte saksøkt med hverken Odd eller Morten enda, men enda nei. Vi får nå se hva han drar opp på hatten da. Det blir jo det blir veldig spennende å se hvem som skal lede oss fremover. Jeg er vel forholdsvis rolig på det området, så, som vi var inne på for sånn, noen få minutter siden, så har jeg vært igjennom veldig mange trenerskifter de siste årene, og til slutt så orker du ikke og gidder ikke å bruke energi på det. Du fokuserer på det du kan gjøre noe med, da, som er et velbrukt klisjéaktig utsagn i norsk eller i fotball generelt, da, men det viser seg ofte å være sant. Da. Men hva tenker du rundt det da? At det er, du har blitt forespeilet av Pacoball, og så sitter du her nå som, og ikke helt aner hva som er, om vi har en trener om 1 uke, eller om det tar 2 uker, eller om det tar en måned før vi har på plass en hovedtrener, som ikke du vet hvem er. Jeg har ikke tenkt så veldig mye på det egentlig. Jeg er trygg på at de skal finne en løsning. Jeg også tipper at de... De har jo på en måte satt en spillerstall da, og etter hva Pacoball er da, og det legger jo på en måte, når pengebeholdningen ikke er Norges største, så legger jo på en måte noen premisser for hva du går etter, og ikke til forkleinelse for noen, så er det jo mange forskjellige stilarter ute i fotballen, og det interessante er jo at til syvende og sist så er det som trekker folk på stadion, men det vil jo være å vinne fotballkampene. Og så er det mange veier til rom. Men igjen, du må tilbake til at du har en stall på 3-24 spillere, som på en måte har ulike ferdigheter, og disse ferdighetene er jo, det er hentet, og det er mange ballspillere i Odd, og kanskje ikke et typisk, skal vi kalle det et kjøttlag. Så det å spille en stram 5-4-1 dødball og kontringsfokusert fotball, det er kanskje ikke... Det tar litt tid, tror jeg, å få til med den spillstanden. Ja, da skal du enten bygge muskler og bygge en annen mental, kall det robusthet, da, for det krever en litt annen type mentalitet enn at du skal være dominant lag med ballen og lete etter rom og inn i pockets og hva man enn kaller det. Så jeg tror det er med å sette noen føringer, og det som er interessant der er at fra mitt ståsted så er jo på en måte fotballen, kanskje også da, norske, litt sånn i en brytningstid da, mellom på en måte den kaller litt sånn mer resultatorienterte fotballen med type plan A-fotball,
man hele tiden jobber med plan A, og at den skal være god nok til på en måte at man spiller en mer fleksibel og flytende fotball, alt ettersom hva motstanderen kommer med. Og er det ikke litt klassisk da, at man i Norge er 3-4-5 år etter alle trender som er ute, ikke sant? At du hadde tidlig 2010-tallet, så hadde du 4-2-3-1, som Ole Gunnar tok etter hvert opp i Molde, så kommer possession-fotballen med Barcelona og Guardiola, så kommer gjenvinningsfotballen til Klopp, ikke sant? Mens nå har du da type De Zerbi-ball da i Brighton, ikke sant? Så det er, og så kommer vi liksom litt etter da. Så det interessante der er jo det at det kanskje den potten da, hvis man skal gå i den litt De Zerbi-retningen, litt en Paco-retning, at måtte man har en identitet, men man må justere småting hele tiden etter hvilke lag man møter da, for å få det til. Altså at plan A er litt forskjellig fra gang til gang, så er jo ikke kanskje den potten med trenernavn så stor, og kanskje ikke med så kjente navn som man kanskje ville vært hvis man hadde sett en annen type fotball. Så det er jo litt interessant og litt spennende i det. Og så er det jo teamsammensetningen også som treneren velger også, som er ekstremt viktig. Det er ikke bare en mann som styrer lenger, sånn som det var tidligere. Hvis du kan forlåte oss å velge litt, hvem vil du ha en som trener, eventuelt hva slags type trener vil du ha en? Jeg vil ha en trener som er opptatt av det med at vi skal bruke ballen, både fra keeper til spiss på toppen. Jeg er opptatt av at man også skal spille med en viss pragmatisme, at faktisk den lange ballen er egentlig innimellom svært gunstig, men at det er jo det klima som skal avgjøre om den skal komme eller ikke, ikke at man på en måte har tatt bevisste valg på forhånd. Så jeg ønsker en fotballtrener som kan være med å utvikle både laget, men nå snakker jeg litt på en måte individuelt og egoistisk også, at, som kan på en måte, som jeg sier, at jeg er jo i siste fasen i karrieren, selv om jeg har masse gym både i kropp og hodet, men det er ikke, jeg kan ikke juge på alderen, men at jeg på en måte kan få det som startet med Dag Eilef og Einar Rosbach da, tilbake for 13-14 år siden, med at vi ble en integrert del av laget, som vi kaller en slags utspiller, spesielt i treningsarbeidet først og fremst, at det kan på en måte komme til syne da, at man får både brukt ferdighetene, testet de og utviklet de videre da. Og da blir det jo vanskelig hvis man skal, som jeg sier, spille en mer kallet kynisk form for fotball da, hvor alt for eksempel fra keeperen skal gå langt da, så vil ikke jeg få testet de ferdighetene i det hele tatt. Og derfor er det så vanskelig på en måte å plukke ut hvem som passer best i den på en måte profilen da. Så jeg har egentlig ikke noe sånn der. Jeg ser at det har vært nevnt noen navn i på en måte både i Varden og Thea Kred Dokken er vel nevnt, var vel en Jalpede Jalland som har U21-laget, Hans Martin Ødegård vel, faren til Martin, som jeg synes på en måte har fått en voldsom ren identitet på det Sandefjord-laget da, med Et av de bedre høytpressa i ligaen, de bruker keeper aktivt, de synes de spiller en god fotball da. Dokken har jo vært rundt om som assistenttrener nå og høstet veldig mye erfaringer der. Jan Peder Jalland kjenner jeg ikke noe særlig til, så på en måte, når jeg sier at jeg tror på en måte at skal man på en måte finne den type trener som har en tilnærmet lik, eller i hvert fall noe av det samme som Paco Ball dreide seg om, da, så tror jeg på en måte at man må gå litt dypere og søke opp navn som kanskje ikke er kjent for den allmenne norske tilskuer. Altså, jeg kan jo referere til for eksempel det som har skjedd i der Rosenborg har hentet noe, en ukjent svenske da, som har trent U19-laget til FCK, ingen som har nevnt han før han på en måte seilt opp som den store favoritten, men kanskje stå for en fotball som er i vinden i dag. Det får man jo se da i Rosenborg, men at den potten er fylt med mer ukjente navn, det tror jeg en kanskje ville vært tilfelle for noen år tilbake. Og så er det altså, i Odd så har vi altså hatt en rekke med en keepertrend nå som har skapt ekstremt masse gode keepere. Startet med Tore Kaspersen som fikk fram Jarstein og Holtan. Hatt en Rosbach som har fått fram Sondre, fått fram deg. Der karrieren på en måte ordentlig tok fart. Har hatt de siste årene Terje Abrahamsen som har vært meget bra med Leopold Wallstedt og de unge keepere.
Og kommer en kar som heter Mørk, som yngre enn førstekeeperen Todd. Hva tenker du om det? Det blir jo ukjent farvann igjen, da, sånn med tanke på at, at jeg hverken kjenner Mats eller har noe kjennskap til arbeidet han har gjort med keepere før. Aldersforskjellen tror jeg bryr meg svært lite om, fordi at igjen at altså det fotballen jeg glad i. Altså fotballen, det å stå i mål, det å utvikle seg, bli bedre. Og da det veldig litt å si om keepertrener 20 eller om han 40 eller 60. Selvfølgelig en eldre keepertrener vil ha mer erfaring. Men jeg opplever etter mange år nå at keepertrenere skal jo i mange hensender legge til rette for at keeperen skal utvikle seg. Det er veldig vanskelig å gi en fasit, fordi at alle som spiller fotball, og alle som står i mål også, er såpass forskjellige da. Altså en på 2 meter vil løse en situasjon en helt annerledes enn meg på 1,89. For det går på litt på fysikk, det går på en måte hvordan vi er bygd. Så på en måte da, og det tror jeg essensen i en god keepertrener også, er jo det at han klarer å forstå at han har med forskjellige typer å gjøre. Altså det som er riktig for nummer 2 og det som er riktig for nummer 1, det må få ut å være riktig for begge 2, selv om kanskje keeperen har et idealbild av keeperen som midt imellom. Så på en måte, vi alle hadde sikkert ønsket å ha 11 Leo når Messi på banen, men det får du ikke til, ikke sant? Så på en måte, da handler det på en måte å, ja, å legge til rette for at de ulike ferdighetene kan spille på lag med hverandre. Du, 2014, cupfinalen, siste kampen du spilte for Odd før du dro til Trondheim og hatt en vidunderlig karriere. Hva forskjellene på Odd 2014 kontra 2024? Ja, du får spørre meg sommer da, altså jeg har ikke så... altså, sånn intern... du må ha tenkt litt på det i og med at du har valgt å gå, komme hit. Ja, altså sånn internt, altså kjennskapet til det interne og hva som skjer i hverdagen, det har jo på en måte, det blir jo mer sånn tredjehåndsprat da, på en måte at via via. Men jeg føler på mange måter at... mye av det samme består jo med at man har fokus på egenutviklet talenter. Man prøver så godt det lar seg gjøre å bruke telemarkinger og få de fram. Det er jo fortsatt fotball på kunstgress. Det er et snitt som ligger vel jevnt over tilsvarende det jeg var her sist, da, men kanskje unntak av 14 da, hvor vi gjorde det såpass bra. Så det er mange av de samme tingene som jeg forbinder med Odd i 2014 som er her nå. Kanskje en økning faktisk i antall ansatte i administrasjon, som kan bety at klubben er i en fase hvor man kan bygge seg større. Man har jo, og igjen, det her blir jo sett utenifra, fått bygget opp et mer solid økonomisk fundament, vil jeg tro, gjennom det jeg har lest. Så på en måte at man kanskje har lagt noen grunnlag da, både økonomisk, sportslig, med den utviklingen som, og det fokus som har vært i klubben de 2 siste årene, Paco, kan gi groben for videre utvikling. Så, og jeg er jo, det sa jeg vel for så vidt når jeg ble presentert også, altså vi skal først og fremst gjøre det bra på fotballbanen, men jeg har lyst til å, eller vi har jo lyst til å få det til et lag med folket som bryr seg om Odd, og det er noen kamper jeg på en måte synes sett sånn hjemme fra TV-stua da, at det er litt skralt med folk på Skagerrak, så jeg mener jo at det er et naturlig mål for klubben, og for oss som spiller for klubben, at vi må prøve å engasjere og begeistre folk til at de fyller opp stadion i større grad enn det vi får til, eller det Odd har fått det jevnlig da. Jeg var jo her senest i fjor med Rosenborg, og da til tross av at det ligger noen seil på noen av tribunene, så gjør ikke det noe med det visuelle inntrykket når du er ute på der, når du fyller resten. Så at vi kan på en måte bevege oss opp mot et snitt på 6-7 og toppe det innimellom opp mot 8, da, hvis det var det som var makstallet den kvelden i våres. Så jeg mener at det er et realistisk mål, for det har man jo sett at det går an. At man må jobbe mot det da. Andre Hansen da, hva er forskjellen på han 2014 kontra 2024? Bortsett fra litt alder og litt hårdere og... ja, det... jeg vil nok tro at jeg er mye lugnere som type. En haug erfaringer da, både på godt og vondt. Du kommer jo med en koffert som er ganske mye større med opplevelser. Så jeg vil jo anta at der du på en måte, jeg tror ikke vinnerinstinktet er nok ikke noe annerledes
i 2024 enn det var i 2014, men jeg tror det kommer til utløp på en litt annen måte. Jeg tror det på en måte at du, hvis du ga en overhøvling i 2014, da, så var ikke alltid den like gjennomtenkt, og kanskje ikke like konstruktiv, men at man på en måte er mye smartere i hvordan man tiltaler andre medspillere og snakker til folk i team og admin, da, på en måte i forhold til å få til ting og få ting i riktig retning. Der man kanskje var mer destruktiv når man var yngre da. Så på mange måter så kan det se ut som man kanskje ikke bryr seg like mye, eller at man kan innmellom oppfall som liker dem. Det er mer at man bare kanskje i større grad observerer ting og prøver å på en måte vurdere ting før man på en måte utpassionerer det man skal si da. Jeg har noen eksempler på hvordan en ung Andre Hansen kjørte noen overhøvlinger som han kanskje ikke burde gjort? Nei, altså... Husker du det? Er det noe som dukker opp liksom? Nei, jeg har ikke noen sånn voldsomme situasjoner fra all tida der, altså, men jeg tror jeg husker at du var mye mer, hva skal jeg si... du lå mer og vippa på terskelen for å gå over hva som er sunt fokus, da. Mens på en måte læringen gjennom lang tid i Rosenborg er jo på en måte at selv om du, jeg har jo alltid vært en verbal keeper, en keeper som er bruker det å dirigere veldig mye på fotballbanen, men det er det å på en måte finne ut når er det du skal gå fra å være en dirigent til å være en keeperen, og det er jo kanskje der man har tatt flest steg, men det er jo ikke så mange som ser fra utsida, det handler jo om på en måte mer den mentale praten som foregår i mitt hode under kamp da. Men at det at man ikke var like god på det i den tidlige fasen av karrieren da, på en måte at man var mer med, det var rødt i pappen, mens nå ligger vi mer på gult og grønt da. Ja, men altså, når du var her sist så var det jo utgangspunktet en ung gutt og kommer tilbake i dag som en voksen mann, og det er jo mange som sier det, at keeper blir best etter 30. Ja, altså det går jo veldig mye på, og det tror jeg går veldig mye på erfaringer, fordi at vi er vel som resten av sauen i fotballflokken best fysisk litt tidligere. Altså de sier vel, da får jo Mikkel, vår fysiske trener i Odd, arrestere meg, men si at man i midt i 20-årene da, eller 26-27, er man kanskje i primetime når det gjelder fysikken da. Sånn sett er man på en måte på vei nedover når man kommer inn i 30-årene, men du kan jo gjøre opp da, ved at du er mye smartere, at du posisjonerer deg i langt større grad riktig oftere, at du i stedet for å slenge deg med et kraftig skyv, så flytter du faktisk bare foten, og så står du der banen kommer i stedet for. På en måte, jeg tror det går mye mer på smartness, det går litt på at du, som du sier, finner et mer naturlig og hensiktsmessig spenningsnivå da, som mest sannsynlig jeg tipper at de fleste kanskje med unntak av, for de som husker Peter Schmeichel eller Oliver Kahn, de fant vel aldri roa, men altså kling er det typer, ja, begge to, ja, og helt til de vel ga seg, men på en måte at jeg tror mange som har stått i mål over lang tid, og spesielt nå de senere årene hvor man kan se at kanskje keepere blir faktisk mer og mer rolig jo eldre man blir da. Du nevnte på det, du er opptatt av det, tribunekultur, du er opptatt av at det skal være, skje ting rundt klubben, at folk som er glad i klubben skal samles og stå sammen. Hvorfor? Det er rett og slett for at det er det som gir meg de beste opplevelsene på fotballbane. Du spurte jo i sted om hvorfor Odd, og jeg ga deg noen svar på det. Jeg kunne jo på en måte, selvfølgelig nå er jeg jo sagt litt eldre enn jeg var, for eksempel tilbake i 17-18 i Rosenborg, så var det veldig mye snakk om at nå burde jeg fått sjansen ut, og så videre og så videre, og da sikta man jo kanskje litt for høyt, men man sikta jo inn mot de fem største ligaene, både på grunn av det sportslige nivået, utfordringene som ligger der, og ikke minst publikumstrøkket, og så kommer man over 30, og man er ikke lenger noe salgsobjekt, og må kanskje se litt bredere. Og jeg var jo senest i Skottland i fjor sommer med Rosenborg og spilte mot Hearts. Det var vel min svare 61. eller 62. kamp da, i Europa med Rosenborg, og det var en av de råeste opplevelsene. Det er 19.000 på en intim stadion. Ikke verdens beste fotballag vi møtte. En tøff utfordring, ja, men det er jo trøkket. Altså, på en måte, du blir bergtatt når du kommer ut. Da. Du får lyst til å spille sånne kamper hver søndag.
Og det er på en måte, og det er jo det som jeg sier som er vanskelig å oppleve andre steder, men som er mulig å oppleve, fordi du ser at Bodø har fått det til. Nå ser du Tromsø som plutselig runder 1500 mann i supportergjengen med noe nylig etter at de sendte treneren sin til Bodø, da. Men det viser at det er mulig, og jeg synes det er alltid interessant å tenke tilbake på. Jeg er ikke noen sånn ivrig Facebook-leser eller Twitter-bruk eller de tingene der, men jeg fikk jo med meg omverdens engasjement og oppsummering av cup-semien mot Sarpsborg og ikke minst kampen mot Dortmund, hvor fantastisk artig det hadde vært på kamp. Så skjønner jeg for eksempel at i kampen mot Dortmund så er det 2000 tyskere som er med på å dra opp det nivået og den følelsen, og selvfølgelig en del fra Sarpsborg i semien der, men det er jo det trøkket som folk husker av, og den opplevelsen de har, det er jo også fordi at de faktisk møtte opp på kamp. Dere har jo vært med å skapte det trøkket. Dere har ikke på en måte sitte hjemme eller sitte som en passiv tilskuer på stadion. Dere har jo faktisk vært med å skape den ramma. Og det, for de som ser mye fotball, så kan man jo bare gå tilbake til fotballen i covid. Altså, det er så mange dårlige fotballkamper du kan se. Ja, altså, men det er så mange dårlige fotballkamper du kan se på TV, så lenge det bare er folk rundt banen. For at du er ikke så opptatt av på en måte spillet seg selv, for det er totalopplevelsen da. Mens på en måte når du ser en fotballkamp uten publikum, så ser du alt som er gærent, og du på en måte, det blir grisekjedelig da. Og det viser jo hva publikum, altså at fotballen er for publikum. Og det er jo interessant det du sier da, altså når det er 10.000 mennesker på stadion mot Dortmund, og jeg tipper at de aller fleste som gikk derfra, synes det har vært en fantastisk opplevelse. Hvorfor kommer ikke de tilbake i kampen etter da? Det er jo det store spørsmålet. Jeg har ikke noe godt svar på det. Jeg vet ikke om det ligger litt i den norske fotballkulturen, ja, fordi at jeg synes det er like interessant hvert år, da, for da skal jo helst, skal vi si, 9 av 16 lag i Norge ha jo gull- eller medaljeambisjoner. Og så ser man jo etter 4-5 runder at det blir jo fort bare 2 eller 3 lag som kjemper om det gullet, og så er det kanskje en pott på 5 og 6 lag, da, det inkludert de 3 som kjemper om gullmedaljen, som også kjemper om medaljer. Og da har jo de 3-4 lagene som skulle være med oppe i toppen der har jo da toget gått, og piffen gått ut da på en måte den, kallet ikke den 12. mann, men kanskje den 13. og 14. mann, da, som på en måte blir med, for han håper og tror at det skal bli et ekstraordinært år. Da. Og da tenker jeg liksom, se Tyskland da. Der har Bayern München nå vunnet 10 eller 11 år på rad. Det er oppløst å vite at de skal gjøre det, og de kommer til å gjøre det. Men der er det fortsatt fullt i Mainz, i Augsburg, i Bochum, altså, selv om det ikke er nærheten å være i stand til å få til noe som på en måte skal snakkes om topp 3 eller Europa og etterpå, men det er den der genuine engasjementet, den genuine følelsen å se fotballkamp, og ikke minst se det samme, mest sannsynlig en kompis, familie, dama og så videre. Og så er det mye folk der, fordi at det er øl på tribunen. Mm-hmm. Du kan få kjøpt øl hvor som helst under tribunnen. Du får ikke lov til å ta med deg ut på stadion, men du får kjøpt øl der. Det er godt med kollektivtrafikk som gjør at du trenger å ha med deg noen bil på stadion. Du kan sette deg i en T-banevogn eller en buss rett på utsiden, som tar deg rett hjem på 0,niks. Sånn er det ikke helt lagt opp til det i Norge. Det er lettere å få til det i Tyskland. Selv sagt, nå er du på det saklige og det fornuftige, mens jeg var jo selvfølgelig på det realistiske. Nei, altså du har jo selvfølgelig poenger der, det ser du vel overalt i norsk fotball nå, at det er jo ikke, det er ikke plass til mer enn et par hundre biler på hver eneste stadion, ikke sant? Og de blir jo tatt av spillere, trenere, støtteapparat, admin, NFF, noen sponsor, og så bank, så må du på en måte lete vel og lenge da, for å finne en parkeringsplass. Bussene går så vidt forbi stadion, halvåret så er det ikke sykkelføre, og så videre. Så på en måte, det er en del både saklige og vektige argumenter her, men og så er det noe å spille lørdag klokka 3 i Tyskland, i forhold til å spille klokka 6 eller 5 på en søndagskveld, og du vet det er jobbdagen etter. Ja, selvfølgelig, men det er jo bare for at vi er så ekstremt tungrodde i Norge da. Jeg skjønner ikke hvor vi sitter og spiller klokka 6 fortsatt. Jeg mener jo at, igjen, dette er bare erfaring i høsta fra mitt siste år i Rosenborg, men det året som har vært da, hvor man har flyttet ned hovedrunden til klokka 5, jeg tror det er veldig mye å si for ikke minst barnfamilier, for jeg opplever at det er ekstremt mye flere barn på kamp. Jeg mener å huske fra sist jeg var i Odd, at, og det er sammenlignbart med min tid i Rosenborg, at vi har et ganske godt underlag med supportere som kommer fra distriktene.
Og det sier seg selv, når for eksempel i Trondheim når siste feiret til Fosen har gått i det kampen blåsset, så nytter du ikke å dra på kamp. Og, da jo, og det er mer med tungere, og da er det hvorfor skal vi spille sex i Norge? Og da er det tilbake til, også tilbake til engasjement og den genuine kjærligheten og entusiasme for klubb og fotball. For at det er sikkert ganske mange av det der hytteargumentet kommer til å bli dratt frem, men hvis du har lyst til å være på hytta, så er du ikke interessert i fotball. Da er du ikke interessert, da er du ikke så interessert at du har lyst til å gå og se kamp med kompiser eller, altså, og den biten der. Og jeg er litt også ute etter, du sier lørdag klokka tre, altså hvis vi kan komme dit i norsk fotball, og for så vidt, først og fremst i Odd da, men at vi kan komme dit at andre hver helg, så er jo familiehelg lagt. Planen er jo lagt, vi skal på kamp. At vi skal på kamp, det er ikke noe på en måte hyttetur, og det er ikke noe korpsdugnad, og det er ikke det. Lørdag klokka tre, eller om det er søndag klokka tre, da, så er det fotballkamp. Vi drar med familie på fotballkamp. Neste er så er man på hytta, eller så er man i fritidsparken, og så videre. Så det er det å på en måte få lagt et grunnlag der, hvor på en måte den fotballkampen er det vi har lyst til å gå på. Spennende greier. Jeg tror det er litt tid frem i tid, for ja, du får det til også. Ja, jeg tror det, men det er tilbake til... Ja, til at det mest sannsynlig så er det tilbake til å vinne fotballkamper da. Du nevnte i stat i Prime så hadde du kanskje et håp om topp 5 ligaer eller noe sånt. Det var jo flere rykter, blant annet Tyskland. Hvorfor ble det ikke noe? Ja, hvorfor ble det ikke noe? Og da har det vært noe nederlandsk, eller belgisk, eller noe inne i bildet? Ja, det har vært nevnt noe, da. Altså, tilbake til hva som er sant og ikke sant i fotball. Da. Det har aldri dukket opp noe konkret på mitt bord. Det har det aldri gjort. Det var noen rykter etter 18. Men vanskelig å si, altså. Det er jo i min tid i fotballen, da, når jeg har spilt scenefotball, eller i norsk fotball, så har man jo sett en utvikling at, over egentlig hele fjøla, at vi skal ha yngre og yngre og yngre spillere, fordi at det er salgspotensial, det er der økonomien ligger. I 2018 for eksempel, når vi eller jeg er med å vinne mitt siste seriegull i Rosenborg, så er jeg da fyller vel 29. Og det er ikke så veldig mange kroner enn å dra ut av den keeperkroppen. Og hvis du da, for Rosenborg, nei? Nei, for Rosenborg, ikke sant? Så på en måte... ikke for Rosenborg, men ikke for den klubben som venter skal kjøpe heller. Ja, nei. Ikke sant? Så på en måte, da må du hente en som skal være førstekeeper og være god i 2, 3, 4 sesonger. Ja. Ja, altså på en måte, men hvis si at Heerenveen da, for eksempel i Nederland, skal ha en ny førstekeeper, og så har de sett på en norsk 29-åring som er en av de beste ligaene og har vært med å vinne og har erfaring fra Europa, spiller landslag. Koster så mye han har en 4 år i Rosenborg, men de får signaler på at det er mulig å få til en deal for det, og lojalitet og så videre. Og så sitter de med et prospekt på 21, nederlender, som kanskje har vært så smått innom noe U-landslag, har mye av den samme pakka, men har ikke erfaringen. Det er så det svarer jo seg selv, ikke sant? Fordi at de kan da selge han mest sannsynlig med profit om 4 år, da, han 25, mens jeg på en måte ikke gir tilbake noe i form av overgangssum. Men det er som du sier, det er jo... Jeg håper jo på det tidspunktet at det er noen klubber som du sier, at vi går for han nå, vi gjør han til førstekeeper i 4 år, så kan han vi ha på U17-laget jobbe, ikke sant? Og så får vi til en overgang her, og så på en måte hadde det vært mulig. Å lære av den erfarne, ja. Få han under vingene, sørge for at han kommer til å bli god. Er det noe gøy i det også? Ja, det er jo... Det er jo... Altså, den kjemien som man i mange keeper-team har, det er jo ofte en ekstremt god kjemi, fordi at man vet hvor krevende jobben er, både mentalt og egentlig hele pakka. Og så har man ofte et team litt forskjellig. Man er ofte en ung keeper, ikke sant? Og så har man en nummer to som får sine utfordringer, ikke sant? For at den ikke får spille så mye, og så videre. Og så har du nummer en som på en måte kjemper mot seg selv og omgivelsene og det som hører med der. Så det på en måte er det. Det er jo 3 ulike faser ofte i et keeperteam, og det er på en måte, og med en keeper da, som skal skjøtte alle 3, og få alle 3 til å ha det bra, fungere sammen, utvikle hverandre, det er jo veldig givende, fordi at du jobber så ekstremt tett da. Men den der, som du sier litt, den der sammensetningen hvor du har den eldre som lærer opp den yngre, det er jo ikke så veldig, veldig mye igjen av det egentlig, da. Hvis du ser
utover Europa, uten at selvfølgelig hverken du eller jeg kanskje har full kontroll på alt som skjer, så er det jo, og det er for så vidt bare bra, det at du ser at det er flere og flere veldig unge keepere som bare dunkes rett inn. Mens hvor det kanskje for 10 år siden var ikke sånn, nei, det er litt for tidlig, han må ut på utland, han må lære seg opp. Jo da, han har det tekniske grunnlaget der, det fysiske grunnlaget der, men erfaringen er ikke der, ikke sant? For det er jo som du var litt inne på, det er jo en, kanskje i større grad enn de andre posisjonene på banen, en veldig sånn erfaringsbasert rolle da. Hvor du på en måte handler om å lære seg, som du sier, veldig mye på dette med smartness, ikke sant? Fordi du kan godt ha lyst til å plukke alle 10 innleggene, men de 3 gangene du bommer, så blir det mål. Men hvis du står alle 10 gangene på de tilsvarende samme innleggene, så kanskje det blir 1 mål. Ikke sant? Da blir det et plussregnestykke for faktisk å stå inne. Men det handler litt om både, ja, du har lyst til å være offensiv, men det handler også om å vurdere igjen risikoen, og hva er på en måte bakdelen og fordelen med å gå ut og ikke gå ut. Da. Men se på Odd nå, da, som sitter på noen vidunderlige keepertalenter. Altså den unge Hansen som kommer fra Storm, som altså har flyttet fra Sunnmøre med pappaen sin ned til Skien, for han ønsker å være i Odd, for det er der man bygger keepere. Er jo ekstremt bra talent. Her har jo du alle muligheter til å ha disse Klausen og Hansen under vingene, og så rett og slett gir de noe. Ja, altså jeg gleder meg veldig til, og jeg har jo så vidt fått hils på Pedro. Vi hadde 2 økter med Terje i romjula, eller nei, første uka etter nyttår. Så jeg gleder meg veldig til å bli kjent med de, og gleder meg til å på en måte se hva slags type de er, og ikke minst også hvordan de står i mål. Og så er jeg litt tilbake til altså, tidligere her, at jeg har jo vært med noen år, så det der å være belærende, det har jeg ikke noe tro på, jeg har ikke lyst til å være der, men på en måte å komme med innspill da, på en måte å stille spørsmål, få de til å tenke, uten at de på en måte oppi det hele må glemme seg selv og hva de er gode på. For at det kan være at de er bedre på noen ting enn de er og vice versa. Men han er bygd sånn, og jeg er bygd sånn. Jeg har spilt sånn i mange, mange år. Han er i startfasen. Han kan du endre i større grad enn det du kanskje kan gjøre med meg. Og så videre. Så det er å få det team til å funke, at de har det bra, og at vi på en måte konkurrerer og utvikler hverandre, det gleder jeg meg til. Og så er det jo, altså, indirekte din skyld da, at Sondre Rossbakk ble keeper også. Han ble jo palma utre når du dro til Rosenborg som ganske ung gutt, og ble en god keeper. Ja, og det viser jo at det på en måte, det, som jeg sier, at det der, det var nok kanskje et mer sånn klassisk, hva skal jeg si, ja, en sånn, kanskje litt sånn, litt, en liten sånn klisjé da, jeg går 10-15 år tilbake, på en måte var det 20-21, så var du ikke klar, du var på en måte, men det har jo mange med Sondre også vist at det er egentlig, ja, det er egentlig et utsagn uten substans da, for det handler jo om egentlig hva han klarer å prestere ute på der, og ikke anvende i seg selv. Sondre var jo allerede ute på 2013, jeg sto av med en lyskoperasjon på slutten av sesongen, og viste seg på en måte at her er det mye potensial, ikke sant? Og at Odd, som de gjorde med meg, tok sjansen på en måte, nei, dette er riktig, vi gir 100% backing, og det var jo tilbake til min tid da, i 2011, så var det helt avgjørende, som sagt, for at jeg kan sitte her i dag med de opplevelsene at jeg fikk fullstendig backing av deg, Eilif og Einar da, først og fremst da, på en måte at, for du må som keeper på det nivået her, og når du starter opp i startgruppa, så må du ha litt den ekstra tryggheten at du får lov til å gjøre en feil eller to mer enn egentlig en 30-åring kanskje hadde fått lov til da. Fordi at du må gjennom disse vanskelige situasjonene hvor du skal teste ut noen valg innimellom og finne ut hvilke valg er det som faktisk er riktig da. Og da er du tilbake til at jeg tror du i startfasen er ofte litt teitere i toppen, ikke sant? Du er litt mer frem på, du er litt mer offensiv, men så er det ikke alltid at sluttproduktet faktisk blir det beste ved å være det da, og det handler liksom da, ja, det er jo sånn som ellers i livet da, man må jo liksom føle seg litt frem og finne ut hva som er riktig for seg selv. Og ikke glem det at Sondre fremdeles har rekorden i Eliteserien for antall minutter spilt uten baklengsmål. Jeg tror han kommer til å stå en stund også. Ja, faktisk. Det tror jeg det er vanskelig. Jeg tror i mine 9 år også, så tror jeg vi i Eliteserien klarte maks 3 eller 4. Det er vanskelig altså. Ja. Det er en dødball eller en feil selv, eller på en måte det er så lite som skal til da, for at det blir et baklengsmål. Så den rekka der, den er ganske ekstrem. Det var en 7-8-9 kamper, ja. Tror jeg. Helt ellevilt. Ja, og så er det sånn klassisk, vil jeg tro for mange, at når man først begynner rekka også, så blir det jo litt sånn, litt fokus på da, altså vi skal ha den nullen, og så er det så klassisk at den da type sprekker da, så det er veldig imponerende den rekorden. Ja, er du gæren. Du, er det bare meg, eller er du også litt skuffet at ikke det ble flere enn 11 landskamper? Skuffet, men fattet vil jeg si.
Jeg er egentlig mest skuffet av at man ikke fikk en mulighet til å slå seg inn på laget i pluss minus 2016. Mm. For da, da var det litt inn og ut, både for Ørjans del og Runes del på landslaget, og jeg hadde gjort det veldig, veldig bra i Rosenborg over tid, og mente at det da burde jeg fått en sjanse, både utifra egne prestasjoner, og at det var da en åpning gjennom at Rune og Ørjan var litt inn og ut, både på landslag og i klubb. Ikke minst i klubblag. Ja. Så egentlig der er det som på en måte, hvis jeg ser tilbake, som er mest irriterende og mest skuffende, at man ikke fikk en sjanse der og da, da. Jeg tror det er pluss minus 2016. Og så kan du si at det er kanskje litt mer uheldig nå i senest i 21 vel. Når Rune da er borte. Ja, det er heldig for at Rune blir borte, for Rune er da banker, så da hadde Rune vært veldig, veldig bra på landslaget i mange år. Ekstremt bra i Hertha, som du sier. Så både er heldig da at jeg får en mulighet, og så er jeg uheldig med at jeg selv fikk en skade som ikke var langvarig, men så var nok det på en måte at Ørjan spilte da når jeg var ute. Jeg tenker, altså, fra det 21 og egentlig fremdeles, så burde den plassen egentlig vært åpen for deg. Men du sier så at, nei, jeg skal ikke være med på landslaget, nå er jeg lei, nå er det nok. Ja, altså, det er jo litt tilbake til den norske fotballkulturen, og kanskje jeg sitter her som en hykler, men fordi at jeg synes det er interessant når du ser de store landslagene. For der ser du for eksempel en Simon Mignolet, som har sittet på benken bak Courtois i mange, mange år, som har hatt større reisebelastning enn det jeg har hatt i min klubb hver dag, som har sikkert familie, som har sikkert flere barn enn det jeg har, som på en måte, hvor totalrennestykket faktisk ender i større minus enn det gjør hos meg. Men enten er med om det er ren kjærlighet til landet, eller på en måte at det gir en så mye i fotballen og i livet generelt at den har lyst til å være med. Jeg synes det er litt interessant da, på en måte, for jeg også har jo tenkt på det, på en måte, er jeg sær nå? Er det på en måte, er jeg en grinebiter? Er jeg på en måte en dårlig taper? Nei, men sier ikke litt som deg som menneske at jeg har fått lov av? Jeg skal være pappa for henne. Er ikke det egentlig noe av det sterkeste du kan melde? Jo, det er jo på en måte det, for det er jo et valg du tar i løpet av livet, at når du velger å få barn, da, så er det en skjønn og fin forpliktelse. Altså, man må forplikte seg til å faktisk ta vare på det barnet du får. Det er noe av det flotte som skjer i ens liv. Det er jo det, og så på en måte har man en samboer som man skal ta vare på, man har seg selv man skal ta vare på, man har en klubb hver dag, og en klubb man skal forplikte seg til å reve av seg for, så, og jeg har jo studert ved siden av tillegg, så totalregnestykket var på en måte at det holder nå, men det har en sammenheng på en måte at jeg hadde vært med i totalt pluss minus 10 år, med noen få avbrudd, fra første gang til siste gang, vært med under 4 forskjellige landslagssjefer vel, fikk vel en da fair sjanse, og det var jeg da under stålet med hvor jeg fikk en skade og på en måte no hard feelings, det er jo en del av fotballlivet. Og, det er sånn, og så er det siste poeng da, som Mignolet får oppleve, som jeg ikke har fått oppleve da, mesterskap. Hvis du vet med 99% sannsynlighet at annethvert år så skal du være med et landslag til mesterskap, så er jeg på en måte det en gulrot i hverdagen. Som man dessverre som norsk landslagsspiller ikke har fått oppleve da. Og så var det jo, har det vært tett på flere ganger. Vi var jo tett på med Per Mathias og disse Ungarn-kampene i 16. Hadde jo noen playoffer under i Nations League med Lagerbäck. Og har jo på en måte vært med det laget som er i dag, der under Ståle liksom vært, i hvert fall på papir, et lag som burde gått gjennom det, og så har man ikke gjort det. Og det også var litt sånn på slutten, ok, nå har jeg vært med under 4 sjefer, jeg har hatt minimalt med spilletid selv, og kollektivet kommer seg dessverre ikke til mesterskap, i hvert fall ikke i min tid, da får det være greit da, og da er det tilbake til å si, med å være mer til stede på hjemmebane, og forhåpentligvis også få noen prosenter i pluss i egen hverdag når det gjelder fotballspillet, med at det er mindre reising, mer fokus på og tid til å trene, og ta vare på seg selv, og prestere for den klubben man er ansatt i da. Ta meg tilbake til 2013. En januardag, en treningssamling i Zambia.
Ja. Hvor André Hansen får lov til å få på seg Norges vakreste plagg for første gang. Hva husker du av det? Jeg husker at jeg er en av to gipper i verden vel. Begge er norske, som ble blåst opp på 6 sekunder skjegget. Det husker jeg. Han andre heter Thomas Myhre. Det er riktig. Og så husker jeg blant annet at vi spiller jo på en stadion som er nybygd av kinesere. Mest sannsynlig for å komme seg inn på kobbemarkedet, tror jeg, i Zambia. Flott stadion, ligger midt i bussen, ingenting i nærheten. Stadion skal ta 40 000. Vi får beskjed om at det kommer til å komme mye folk. Det gjør det dessverre ikke, fordi at, eller en av årsakene er da at de har reklamert for at kampen skulle starte klokka 3, men den startet 2. Så det var jo en suksessiv økning i pausen. Det kom jo en del folk i pausen, det skal jo sies. Husker jo at det ble en clean sheet da, som er artig for oss som står i mål i første landskamp. Og så var det vel, husker jeg også at vi hadde vel en tale da, måtte vel holde en sånn debuttale, ja, etterpå, ja. Men jeg husker ikke helt hva jeg sa i den talen, det gjør jeg faktisk ikke. Og så var det å ligge i myggnetting i bussen i relativt klamt og varmt vær, og det var vel faktisk en branntilløp på hotellet der under løpet av natta der, så det var faktisk en veldig spesiell opplevelse, jeg må si det. Drakta, har du tatt vare på den? Den har jeg tatt vare på. Har du tatt vare på andre drakter? Jeg har tatt vare på det meste, egentlig. Jeg har vel både cupfinaledrakta fra 2014, tilsvarende drakter som jeg har tatt vare på Rosenborg, som på en måte, det er noe spesielt ved, da. For eksempel, der har jeg tatt vare på drakta fra første sesongen, jeg har tatt vare på cupfinaledrakter, Europa-drakter, var så heldig å få oppleve det nærmeste man kan komme i Champions League, da, en Champions League playoff, så den drakta måtte jeg ta vare på, og så har jeg tatt vare på, vi har vært veldig privilegierte på landslaget med at vi får jo utlevert stort sett et par, tre, fire drakter etter hver samling, og da kan du, når du har vært med en del år, så blir det ganske mange drakter, så jeg har jo først og fremst egentlig prøvd å få gitt bort mest mulig til folk som har hatt lyst på det. Det er ikke noen poeng at jeg skal sitte med 40 landslagsdrakter. Og det er fryktelig vanskelig å kjøpe den norske landslagsdrakta for keepere. Ja, okay. Altså utespilleren får du tak i av hva du vil, men keeperdakt er ekstremt vanskelig å få tak i. Ja. Jeg prøvde i flere år for det på grunn av Rune. Ja. Var umulig. Så du sier at du klarer å skaffe et eller annet. Ja. Selvfølgelig fikk jeg Rune. Vet du. Ja. Selvfølgelig fikk jeg Rune. Du, denne Zambia-kampen, spesiell for alle som er glad i Odd, fordi at det var du og fem andre som var involvert, eller har vært involvert i Odd siden. Fem Odd-spillere pluss deg på dette laget. Klarer du å huske hvem? Ja, jeg husker vel at Fredrik Stenberge tipper jeg var der. Ja, han spilte. Og så tipper jeg at Steffen Hagen var der. Nei. Men ikke Steffen der. Steffen var der kanskje året før han på Thailand-turnéen til Drillo. Det er riktig. Skal vi se. Var Jone der da? Jone var heller ikke der. Så du sier fem, altså? Fem, ja. Jone var året etterpå, selvfølgelig. 2023 er meg og Sem Berge, og så på en måte er disse Odd i 2013. Ja, det er det spillet fremdeles den dag i dag. Espen Rud, selvfølgelig. Selvfølgelig, det er selvfølgelig. Jo syltint. Verdens beste høyrebekk fra Heistad, som skyter både med høyre og venstre. Ja. Er det noen offensive spillere? Ja, det er i hvert fall to midtbanespillere som var med her, og en keeper til. Ja, Rune? Ja. For da er Rune Viking, eller? Rune, ja, det tipper det. Han har ikke gått i hjertet enda, da. Nei, det er jo så tidlig at det... Ok, da har du Rune meg, og så har du da Steffen og Sem Berge. Ja. Da mangler vi en, da. To midtbanespillere. Ja, det er to midtbanespillere. Ja, han ene la opp i fjor. 2022, eller slik i fjor, ikke 2023, men 2022. Og andre la opp vel tre år før de begge avsluttet karrieren sine i Odds ballklubb. Og også Magnus Lekven har jo vært der bestandig, men, ja, selvfølgelig Magnus var med, ja. Magnus Lekven og Ardian Gashi. Ja. Nei, jeg beklager Lekven, beklager Gashi. Det er syltint. Det var Gashi med 13 år, ja. Ja, han var det. Ja. Ardian Gashi spilte på det laget der, så han startet sammen med Magnus Lekven sentralt. Sentralt? Ja. Ja.
Så da vet du det. Ja, nei, men det var i hvert fall mange odder involvert. Meget opprigg av landslaget. Det var jo det på, og det er jo litt naturlig det, at de lagene som, gjør det best i inneværende sesong, da, de er jo ofte godt representert på landslaget. Det ser du både den tiden Molde var best fra 11 til 14, og så ser du det i Rosenborg-tiden fra 15 til 18, og så har jo Bode tatt over nå og plutselig hatt 4-5 inne på landslaget. Og den tiden når vi resultatmessig gjorde det veldig bra mål, spesielt i 14, så var jo Jone var jo fast innover kant han under P-Mathias Høgmo, og du hadde jo Steffen var innom, og Sten Berge, så det var ganske mange innom det landslaget i den perioden der, altså. Så, og så hadde du mest sannsynlig også litt mer kall det kanskje alder som gjorde at du var klar for landslag også, da. Altså, du ser som du sier at det har blitt en veldig sånn, et veldig sånn fokus på unge spillere. Og det som var en ung og lovende spiller i 2013, da var du kanskje 2-23, mens nå må du faktisk ned i 17-18 for at du skal ha en verdi da, på spillemarkedet. Siven Brenne fikk landslagsdebut der på den tiden. Ja. Du, skal vi tilbake litt til 2007? 2007, ja. En augustkveld i 2007, en purung Andrea Hansen får spille andre omgang mot Tyrkia. Mm, Notodden, ja. På Notodden! På Tødden. Nå på Notodden, du kommer inn for Sten Grytebust. Hva husker du av den landslagsdebuten, selv, første gang med flagget på brystet noen gang? Det var, mener jeg, var en varm sommerkveld på Notodden. Gresset var grønt, det var ikke lagt kunstgress enda. Jeg mener, og det er jo litt trist, jeg mener å huske at Mohamed Fella brakk beinet. Ja. Dessverre. Og så husker jeg at jeg hadde etter å score mål. Ja, etter, ja. Mm. Og så husker jeg at jeg hadde et flott, langt, småkrøllete hår. Så det var gode tider. Debuterte samme dag som Håvard Nordtveit. Jeg gjorde det også, ja. Ja. Nei, det var jo noen bra spillere på det laget der, altså. Fella var jo et av de største lovende talentene vi hadde. Nordtveit, ja. På topp, Fredrik Gullsvik. Fredrik Gullsvik, ja. Og så hadde du vel... På benken Stian Parkstad Johansen. Bekken, ja. Høyre bekk. Ja, det var jo Odd-produkt som havna i Notodden. Riktig det. Var det helt fordulig for oss opprinnelig, eller noe rundt der? Nei, men det var mange spillere der som... Du har jo... Var Hovland der, da? Hovland var der, ja. Og Tommy Høyland. Tommy Høyland har fått sånn karriere. Ja. Må han felle? Var Singh der? Han var, Harmet, han var kanskje ikke flyttet opp enda. Det kommer kanskje år etterpå. Da kom Harmet Singh og Aminori og var innom vårt kull, 89-kullet. Ja. Så... Det er jo spillere som jeg aldri har hørt om, men det er klart... Aron Khalil, eller? Nei, Sten Grytebust var med, Håvard Notvert var med, Mohamed Fella, Thomas Jinn Bendiksen, ja. Tommy Høyland, Fredrik Gullsvik, Stian Parkstad, Andreas Ulland Andersen, Jo Sondre Aas. Jo Sondre Aas, ja. Og blant annet så er det flere som ikke har hørt om her sånn. Ja. Rocky Lekai. Rocky Lekai, ja, han har vært Sheffield United, vet du. Han er jo vokst opp på... Samme kant i Oslo som meg, han. Ja, det. Ja, han er vel dunker i en mål, tror jeg, fortsatt for Gjøvik Lyn, tror jeg. Så det... Sier du det? Ja, jeg sier det. Så det, han var i Sheffield med sin bror, faktisk. De var jo... Ja, jeg spilte jo, kall det, store del av barnefotballen min, i, eller guttefotballen, i BK-langsen. Sammenslagsklubb i Oslo. Årvoll, Linderud, Harsløren. Og da var jo vår Gjeve, eller vår arge konkurrent, det var jo grei. Hvor de blant annet hadde Rocky og broren sin, og så husker jeg ikke helt, jeg lurer på om det var Leon, og så hadde de jo, for de som husker han, Kim André Madsen, spilte godt en del år, Lyn. Så de hadde ganske bra lag, så det var liksom to Groruddals lag da, som kjempet innbitt om å være faktisk to av de bedre lagene i landet. Så mye god passpørsmål. Og så havner du altså da i talentfabrikken Scheid. Ekstremt masse fotballspillere som har kommet fra Scheid opp igjennom. Det går rykte på bygda om at Langli har sagt at når du kom dit og skulle være keeper, det der var ikke noe keeper. Det var ikke noe keeper. Nei, altså, det var ikke noe barnetalent, har jeg fått forståelse om. Nei, altså, jeg opplever ikke at det er vanskelig å se seg selv utenfra i den alderen der, da. Men jeg kan ikke huske å tro at jeg var noe voldsomt stor talent, nei. Altså, jeg tror... Det er ikke for å skryte av seg selv, men jeg tror mye av det som har gjort at jeg har kommet dit jeg har kommet, det har vært det kjedelige svaret da, hardt arbeid da. Mye hardt arbeid, strukturert arbeid.
Jeg mener å huske at jeg var, jo, var vel innom det vi i Oslo kalte zone. Bare innom, kom ikke opp på kretslag. Fikk egentlig min første sånn keeperutdanning under Langley da, at han var jo hovedtrener for det guttelaget, men tok seg tida til meg og han andre keeperen, og ja, gjorde det enkle da, slo innlegg og skjøt på mål da, men at på en måte du fikk masse repetisjoner. Jeg har leset seg at første kampene sto så store på streken i 90 minutter. Ja, det gjorde det sikkert. Det gjorde det sikkert. Jeg tror jeg var en sånn klassisk barnekeeper som bare elsket å kaste seg, som ikke hadde noen forhold til feltarbeid eller sweeping, og jeg husker jo Morten var veldig flink på å, for vi måtte jo over på, når vi kom på storbane da, så skulle vi jo slå fem meter da, og jeg mener å huske en kamp vi spilte opp på Nordstrand, så det er helt i de aller første kampene hvor vi måtte slå fem meter, og jeg tror så vidt jeg kom til 16 meter, altså. Så jeg jobbet ekstremt mye med, kall det det tekniske da, på det å slå ut. Så nei, noe sånn, nei, og jeg var jo... Jeg var jo litt kraftig bygd når jeg var yngre også, altså jeg var ikke noe superatlet jeg, det var litt sånn, kall det litt lubben av de tunge rumpa, men på en måte fikk strekt meg og trent, og på en måte fikk bedre fotballfysikk da, hvis du kan si det på den måten, og så har jeg vel aldri hatt noen gener som har gjort at jeg er den hurtigste, eller den som hopper høyest, eller jeg er ikke den høyeste heller, altså jeg er 1,80, så det er liksom... Jeg har ikke hatt noen fysiske forutsetninger som på en måte har satt meg i førersetet heller. Men jeg tror det er på en måte først når du kommer til Skeid da, hvor du på en måte ble kallet hentet, hvis det går an å si på den måten, hvor du får en følelse at kanskje det er mulig å gå den veien her. Hvor du kommer inn i et system, som du sier, de var veldig kjent spesielt på den tiden der. For det her er jo i tida med rett etter Daniel Bråten, og du har Iba, og du har Moa, og Moss, og Dav da. Flamor var jo der, en år jeg var der også, Kastrati. Så på en måte, Fredheim Holm, de har jo poppet ut den ene etter den andre. Og det var et veldig sånn utviklings, og både egentlig et utviklings- og resultatorientert miljø på det juniorlaget. Men der var jeg faktisk veldig kort da. Jeg var jo der bare 6 måneder før jeg ble flyttet opp på A-laget, så jeg har kommet veldig fort inn i seniorfotball. Og så blir det liksom med litt utland til Kjelsås og litt sånne ting, så er det, skal du til Lillestrøm, nå skal karriere ta fart. Hva skjer i Lillestrøm? Ja, hva skjer i Lillestrøm? Får jeg oppleve mitt første trenerbytte selvfølgelig, så, som det har blitt noen av etter hvert. Jeg kom jo inn under Tom Nordli. Det er jo Frode Grodås selvfølgelig i spissen som henter meg som et lovende ung talent da. Og så er jo det er vel jeg og Otto Fredriksson som er keeperteamet vel. Dette er vel i starten av 2009 tror jeg. Så jeg spiller jo en god del den vinteren, for Otto Fredriksson er ute med en kneskade, mener jeg husker. Men litt sånn klassisk som jeg sier, at han er den erfarne, vært med mange år, kommer tilbake i uka før seriestart, og går rett inn på laget da, på en måte. Det er ikke noe jeg stussa på, men at, på en måte, når du ser det etterkant, så uansett hvor uerfaren jeg var, og på en måte kanskje ikke hadde de egenskapene som skulle til eller på det tidspunktet. Ung, lovende U-landslagskeeper. Ja, litt ja, i den båsen der da, så er det naturlig at på en måte man går for det erfarne, men summa summarum så var jeg i hvert fall kampform, han var ikke kampform. Og så blir det et bytte etter 7 runder, tror jeg. Skal til Brann, møte Brann i Bergen. Da har plutselig jeg spillet lite kampe, for det har ikke vært, vi har ikke kommet igjen for fullt, tror jeg, med rekrutfotballen da. Og Lillestrøm har startet dårlig, og har vel 3 poeng eller sånn etter 7 runder, og skal ned i Bergen, og så... Husker jeg, det var artig, for det var jo min debut, jeg er jo i Bergen, det er jo året vel, 2 år etter jeg vinner gullet vel. Så det er fortsatt bra kok i Bergen, det var fullsatt, 16.000. Vidar Riseth får rødt kort for Lillestrøm etter 30, så den oppebakken som allerede var ganske bratt, den ble bare brattere. Og så taper 3-0, og jeg har vel et sånt, kall det, får vel ta det på min kappe, har et dårlig utkast, de får kontra, men de har fortsatt, nesten 1-4, Husklepp slår vel en tunnel på kippet og skårer 1-1 mot meg, men det blir jo på en måte min feil, og så får jeg fortsatt da stå kampen etterpå, og jeg er tilbake til dette med trygghet at du må få det til å få gjøre feil, men når du da klinker til med en sånn ballen spretter over foten på Sørlandet, så var vel egentlig min Lillestrøm-karriere ferdig å forseile, så det er ikke noe annet å skylle på enn seg selv der, altså at de to kampene jeg fikk fra start da,
ikke ble god nok til å på en måte bli sett på som en som kunne ta over på sikt da. Men jeg spilte jo faktisk mot Odd år etterpå da. Faktisk, tappte der også 2-1 vel, så da var det vel et rødt kort på vår første keeper. Da var vel en islending som fikk rødt kort. Og så ble det to i sekken mot Odd. Det var vel Bentley skort til Lenne, tror jeg. Et langskudd. Hvor husker jeg snakket med Einar og Spagett på, som allerede da var i gang med å på en måte å finstille teknikk og løsninger. Så han hadde løsninger på det bakgrunnsmålet, og det jobbet vi mye med i etterkant når jeg kom til Odd da. Talar du islensku? Ikke mye. Ikke mye. Det ble et utlån til Reykjavik, til KR. Altså, det ble ikke mange kamper, men jøss for en helte ble der oppe. Ja, litt i overkant kanskje. Jeg er opptatt at man skal prestere over tid, ja, da, men når du på en måte blir tatt ut på årets laget 8 kamper, så er det litt sånn, det er litt disrespekt overfor de andre som... Årets keeper etter 8 kamper på KR. Ja, jeg synes det var litt merkverdig, ja da. Men det var 8 artige kamper da, det ble jo... Du har jo vært proff. Ja, jeg har vært proff, jeg har fått oppleve utlandet. Nei, altså den tiden på Island, den var fantastisk. Det er jo før jeg møtte min madame da, så det er jo single og frank da på Island og 19 år og bo for seg selv og oppleve grønt gress et annet sted, så det var veldig artig. 8 kamper som sagt. Islands fotball er jo Islands fotball, men hvordan var opplevelsen? Hva sitter du igjen med? Altså jeg sitter jo igjen egentlig med alt som skjedde utenfor fotballen. Altså jeg var veldig heldig å komme inn i et kompismiljø på utsida. En som jobbet i klubben, han hentet meg på flyplassen jeg kom første dag, og så tok han meg egentlig med meg rett inn i sitt nettverk som var på utsida. De var for så vidt supporter av går, men det var kompiser som var, de var vel et par tre år eldre enn meg da, men på en måte var opptatt av det som skjer utenfor fotballen, altså på en måte gå på kafé, gå på restauranter, ta seg en tur ut på byen, spille bowling og så videre. Så ble det litt tett da, på en måte utenfor, og de fikk jo hverdagen min til å gå, innen at jeg bare satt og sturet i en kjellerleilighet. Men så var det litt farting, for det var vel fort i løpet av den 3-månedersperioden jeg var, så var vel 3 landsavsamlinger med U21 på den tiden, og jeg satt og studerte JUS på også samtidig, så det var liksom en sånn hektisk, men spennende og artig tid på en og samme gang da. Men jeg var jo tror jeg var faktisk før jeg fikk min datter selvfølgelig da. Var vel oppe en tur på Island 5 eller 6 år på rad, tror jeg. Så det fikk skapt liksom minne for liv og vennskapsbånd da. Og så husker jeg at fikk 5 straffesparker mot meg på 8 kamper. Redda 3 av dem. Skulle bare mangle, for jeg lagde 3 av dem. Og så litt sånn bitter da var at de hadde jo, dette var vel før jeg kom opp, men de hadde jo da kommet seg til semifinalen i køppen. Da tappte vi det, så var det 1-0 på rett før slutt. Så det var litt bitter at du ikke fikk oppleve faktisk en køppfinale. Og så blir det da hjem igjen til Lillestrøm, men hvordan blir koblingen til Odd? Hvor kommer det inn i bildet? Hvorfor havner du i Odd da i 2011? Nei, jeg vil nok tilbake til litt på timing og tilfelligheter, tror jeg. Jeg var egentlig forberedt når jeg kom tilbake til Lillestrøm, så jeg forstod egentlig at jeg ikke hadde noen mulighet der. Dette utlånet du snakker om er jo høsten 2009, og så kom jeg tilbake. Startet sesongen som nummer 2 i 2010. Og så husker jeg, når du ikke, altså det er veldig vanlig at keeper nummer to spiller jo de første rundene i køppen. Og vi skulle møte et lokalt lag med Lillestrøm, hvor man ikke fikk sjansen. Det var jo da det laget møtte vi faktisk i rekrutserien da, med Lillestrøm 2, og slo det 10-0, men du fikk fortsatt ikke muligheten til å spille den køppkampen. Da var det på en måte, ok, det her blir du ikke satsa på, det er fair enough det, men da måtte jeg komme meg videre da. For jeg hadde ikke noen ambisjon eller intensjon om å bli støkt som en nummer 2 resten av livet. Så jeg var egentlig forberedt på å ta steget ned. Hva det skulle vært vet jeg ikke, men jeg slapp egentlig å lete etter noen særlige muligheter, fordi med en gang jeg ble, eller ganske rett etter jeg ble bossmann da, etter 1. juli 2010, så tok Odd kontakt med min agent og sa at de var veldig interessert på en måte å få meg til klubben og satse på meg. Og det tror jeg har litt sammenheng med at Odd var vel inn i en litt
tøffere periode økonomisk. Hadde hatt et eldre lag som ofte koster mer penger, men selvfølgelig mye kvalitet. Og de hadde jo hatt Arne Gauter i mange år, som hadde gjort det ekstremt bra, men var vel blitt 39, og tror jeg hadde litt trøbbel med å trene fullt. Så da sto det jo vel et veiskille da, og hvordan de på en måte kom over meg, det har jeg egentlig ikke snøring på. Men jeg vil jo anta at kanskje Einar har følt meg litt på U. Altså, jeg spilte jo mange U-kamper, altså U21-kamper, det halvåret var på Island. Det er liksom klassisk, i hvert fall på det tidspunktet i norsk U-landslags fotball, at den keeperen som spiller på høyest nivå, han spiller uansett. Så jeg husker at jeg, når jeg kom på utkjent, så var jo Lasse Stav førstkeeper, han var jo da førstkeeper i Fredrikstad, og så var han ut av laget i Fredrikstad, og så endte jeg på Island, så da spilte jeg vel jeg sånn presumtivt på høyre nivå, så da var jeg førstkeeper. så det var jo litt sånn. Men jeg vil jo anta at de kanskje har sett meg, jeg tviler på at Einar var og så veldig mye Lillestrøm 2-kamper våren 2010. Men det må du nesten spørre de om, men det var i hvert fall... Det var jo perfekt for meg at jeg fikk lov til å... Guds lykke for deg, Guds lykke for Odd. Altså for alle parter, bortsett fra Lillestrøm. Hvor mange ganger tror du de har angret på at de ga bort deg i julepresang til Odd? Altså det er vanskelig å si om de har angret. Altså, jeg tenker at det er en del av fotballen. Altså, noen steder så får man til, andre steder får man ikke til. Da. Jeg vet jo ikke om jeg hadde fått den utviklingen som jeg fikk de årene etterpå, og blitt den keeperen jeg blitt, om jeg hadde blitt i Lillestrøm. Det vet jo ikke. Det kunne blitt kjempebra, det kunne ikke blitt kjempebra. Og da er man tilbake til litt igjen, ikke sant? Hvilken bagasje har man med, altså hvilken tillit har man fra de rundt seg, omgivelsene. Skulle jeg på en måte kanskje gått i gang som, si, første keeper i Lillestrøm i 2011 da, på år 3 da, så ville jo alle det, eller alt som ble forbundet med meg og Lillestrøm, ville jo vært de to kampene jeg var gjennom, tabba på Sørlandet, ikke sant? Mens når du kommer til Odd, så er det på en måte, det er såpass lenge siden, de har ikke noe forhold til det, jeg er ung, og så videre da, så det, på en måte, det, kanskje det bare var nødvendig. Og det var jo en del av pakka, som, altså, Odd fikk jo julepresang av Lillestrøm hvert eneste år. En eller annen spiller som ikke de ønsket å ha med seg, som de bare sendte til Odd for slik og ingenting. Altså, det startet med Magnus Myklebust, fikk jo ordentlig karriere i Odd. Så kommer Anders Rambeck hjem igjen fra Lillestrøm, ja. Så kommer du, og så kommer Simen Brenne, og så kommer, helt riktig, og så kommer Lasse Eriksen. Ja, Lasse kom vel kanskje år etter meg, eller? Ja, jeg tror det var år etter. Ja, år etter, ja. Altså, fast hvert år fikk vi en nydelig julepresang av Lillestrøm. Hvor har det blitt av de presangene? Å få Lillestrøm på banen igjen og sørge for julepresangene. Nei, altså, jeg så sier det var vel mange, altså alle de du nevner der også, ble vel på en måte også stamspillere i Odd. Absolutt. Altså, så det er jo artig at man på en måte hadde en ring som var fungerende også, da. At man ikke bare tok over vrakkod som på en måte ikke ga noe tilbake til klubben. Ja, Lillestrøm var jo farmeklubben til Odd på den tiden der. Kanskje vi må ta opp det forholdet igjen. Nei, det er interessant det du sier. Og så var det jo bra for Odd når Lars Kristian kom også. Da fikk vi jo fotballfru, og det ble jo litt best. Altså, det var en link der. Jeg vet ikke hvem som kjente hvem. Nei, ikke heller. Jeg kjenner ikke til det, men det var fast hvert år, så kom det en ny, herlig spiller inn. Du, hva er det for noe med keepere som har vært i Rosenborg, som kommer til Odd med juseksamen? Du og Arne Gauter er også, er jo fremdeles i Skien, men vi blir ikke kvitten. Han er jo i Skien og jobber, han. Ja, eller planer å begynne i staten, ikke? Ja, det er det. Tror jeg. Så da vet jeg hvem jeg skal ringe når jeg skal bygge. Jeg håper på en god link der. Men med tanke på korrupsjon i norsk politikk, så er det greit å bare la det være et skille mellom kompiser og kollegaer, for å si det på den måten. Så nei, jeg vet ikke. Jussen startet jeg på i Skien, så det var jo en naturlig ting å fortsette med når jeg vandret opp til Trondheim. Det står, altså, du bruker jo ekstremt lite tid på sosiale medier. Det er helt riktig. Og vanligvis så kan jeg gjøre masse research på sosiale medier, på de jeg skal ha som gjester. Der er det lite, du. Eneste jeg finner, det er altså på LinkedIn. Ja, det prøver jeg å være minimumsaktiv, da. Og der står det at du jobber som advokatfullmektig hos BDO. Det er riktig. Fortell. Ja, hvordan får du til det ved siden av fulltidsjobb i fotball? Ja, det handler jo om å strukturere hverdagen sin, da. FIFA og COD og PlayStation, det har jo vært ikke synonymt med meg og min hverdag siden 2010, tenker jeg. Så det er jo noe du må prioritere vekk, og andre ting du må prioritere mer.
Og så er det litt sånn at jussen har jo vært et langt kapittel da, altså studiene, det var jo 9,5 år da, påbegynt i, faktisk i Scheid et halvår over Lillestrøm, Odd og så Rosenborg da, hvor jeg fullførte i 2017. Vært tilknyttet tre firmaer faktisk i Trondheim. To av firmaene så fikk jeg dessverre ikke gitt så veldig mye tilbake, for det ble mer sånn kalde leseplass. Og så flytta han ene kollegaen min, eller da var det en kollega i noe som heter Bekanstav, et advokatfirma i Trondheim, flytta til BDO, og så tok han en telefon, og fordelen med BDO da jeg startet der, det var at de lå på Lerkendal. Så jeg fikk på en måte tilbake til prioriteringsbiten i hverdagen, så fikk jeg strupa en halvtime på reising, ved at jeg ikke bare kunne gå opp etter trening og sitte noen timer der oppe. Så det var perfekt. Og så var det litt også det med at at vi har en sånn, en, kall det en vanlig ukesyklus i sesong da, det er jo kamp søndag, og så er det trening mandag, fri tirsdag, og så trener man fram til kampen igjen. Og jeg har kommet i en alder nå hvor jeg har trent veldig, veldig mye over mange år, hvor jeg på en måte var litt ute etter å se om jeg kunne få en prosent eller to ved å faktisk ta fri på den fridagen vi har da. Jeg hadde alltid trent den dagen. Så det begynte jeg med for, det blir jo fort to år siden vel, og se om det ga noe effekt både på hodet, på kropp, prestasjon og så videre. Og det jeg gjorde da var at da passet det perfekt å få jobbe en faktisk full arbeidsdag hos BDO. Så min arbeidsplass som advokatfullmektig har bestått av stort sett en fullverdig dag, og så har det vært pluss minus to ettermiddager i uka da. Og synes det gir meg masse. Det er jo på en måte min flukt og min pause fra fotball. Samtidig som jeg har prøvd å passe på at det ikke skal på en måte gå utover familien, for de er i første pris. Og så er det jo noe med det at du har på en måte plattform å falle tilbake på den dagen fotballen er over. Eller får vi se deg i fotballen videre? For du er jo utdannet grasrottrener. Ja, det er riktig. Av Erik Holtan. Ja. Ja, så nei, altså jeg har lagkamerater som mener at jeg bør se, altså tidligere lagkamerater som mener at jeg bør se i fotball fotballgata da. Mm. Det er litt sånn vanskelig på en måte når du er oppe i det og holder på. Jeg snakket litt med min tidligere kaptein i Rosenborg fjor eller forført, Mike Jensen, som er i Danmark nå, spiller i Køge i dansk første divisjon. Han også er jo begynt med trenerkurs og den biten der da. Hvor han på en måte, hvor vi diskuterte det at vi har jo hatt forskjellige trenere, vært innom forskjellige lag, forskjellige kulturer, hvor det har vært mye bra og vært mye dårlig. Og så på en måte har man jo sin egen tanke om hva som er bra og hva som er dårlig. Og så skal man gå gjennom livet uten å teste ut, eller skal man teste ut? Altså det er liksom, det er noen sånne vurderinger. Jeg synes jo det, etter mange år på studiebenken, så er litt sånn der, skal man begynne på å fullføre alle disse trenerkursene og så videre da? Men jeg har jo husen i bakgrunnen, så jeg har også tenkt på en måte, kan det være en ting å være tett på fotball, jobbe med noe sportslig administrativt, så du får både fotballdelen og jussdelen i en skjønn forening da. Så det er jo en tanke selvfølgelig. Men da også tror jeg det kan være sunt å faktisk ha de trenerkursene i bånd for å vite hvordan en trener i Norge utdanner seg, og hva de på en måte har vært igjennom. Skal man for eksempel sitte i en stilling som Morten Lønningen gjør i dag da, og skal se et trener, så er det jo greit å vite for eksempel hvordan er det trenere er skrudd sammen, hva er det de har vært igjennom på skolebenken. Så det er noen sånne tanker, men jeg prøver på en måte å liksom, man skjønner jo at det går mot slutten på et eller annet tidspunkt, så det er, man må jo tenke på det, men jeg prøver samtidig å tenke at jeg er fortsatt fotballspiller, det er liksom pri igjen nå. Du, jeg har pratet med masse mennesker de siste dagene rundt der, for å prøve å få litt historier og litt sånne ting. Alle er dedikert, dønn seriøst, sier de aller fleste. Det er ikke noe, det finnes ikke historier på deg der ute. Nesten. men det jeg har fått høre, stemmer det at når du skulle studere juss, at du har gjort kun dette på egen hånd og kun møtt opp eksamen? Det er den eneste gangen du var innom noe just fakultet eller noe som helst. At kun eksamen, that's it, resten har du gjort på egen hånd. Kun eksamen, ja. Det var jo fordelen med jussen i Oslo da, at man kunne gjøre det på den måten. Og jeg kjenner til andre som ikke driver med fotball, som har gjort det egentlig på samme måte.
Blant annet i Trondheim, fordi at Trondheim har periodevis hatt mulighet til å gå og kalle jusskole i Trondheim, men det har også vært perioder ikke er det, og da har de også vært liksom, underlagt at nei, faen, da må hun ned til Oslo for å ta eksamen, og så får lese imellom. Da. Så jeg begynte som sagt siste halvåret mitt i Skeid, begynte jeg på skolen, og da gikk jeg vel fadderuka, og så ble det ikke så mye mer. Så den fadderuka var jo kul enn det. Vurderte i Lillesund-tida fordi at Oslo-skolen var lagt om sånn at du kunne melde deg på kurs egentlig gjennom hele døgnet, så du kunne enten velge morgenen eller du kunne velge kvelden, men fotballen tok såpass mye tid at det ble til at man gjorde det på si da, så det har vært litt at løpet, ja, det har ikke vært mange ubesvart spørsmål som har fått svar fordi at det har ikke vært noe å spørre. Men toppskår på eksamen også? Ja, etter hvert så. De sier jo at jussen er jo et veldig sånn modningsfag, at du skal liksom forstå den juridiske metode, hvordan man skriver juss, hvordan man skal tolke juss og forstå juss. Det er liksom sånn som tar litt tid da. Så det passer vel egentlig ganske godt med vitnemålet mitt også. Du begynte på en C og endte på en A liksom. Det var en gradvis forbedring år for år egentlig. Litt sånn i takt med at man forstår egentlig hele metodikken mye bedre da. Og så havner du til slutt i Rosenborg og har vunnet alt som går an å vinne. Hva er den beste pokalen du sitter med? Hva var det gøyeste å vinne? Altså det gøyeste, den artigste følelsen, den som sitter tettest hjertet, det opprykker med Skeid, faktisk. Tilbake i 2008 vel? Arild Stavrum som er trener, en gjeng med gutter fra 18 til 37 da. Ekstremt sammensveisa. Det er liksom mitt første år som fullverdig start, altså fullverdig del av Elver. Som spiller på et seniorlag hvor du blir målt på resultater, hvor målet var opprykk, hvor man spiller hele sesongen som førstekeeper og klarer å rykke opp. Og den følelsen som vi hadde når vi tok oss noen velfortjente bajere etter å ha slått Ranheim 3-2 i Ranheim, eller på Ranheim i Trondheim, den glemmer jeg aldri. Så det har vært mange minneverdige kvelder og opplevelser etterpå, men det er liksom den første da. Selv om det ikke betydde kanskje så mange for, eller så mye for andre enn oss som spilte i Skeid og var glad i Skeid, så var det en ekstremt stor opplevelse. Mm. Har du litt sånn halvveis OCD? Ting skal være i orden? Ja, det er jo det er jo jussen, skal du få til jussen så må du være strukturert da. Skal du få til noe i fotballen så må du ofte være strukturert da. Ja, og så kan man bli overstrukturert da. Gjelder det livet generelt også? Ja, det gjelder livet generelt. Så det er jo enkelte husstandsmedlemmer, kanskje begge, som ikke er like fornøyde med det hver gang da. Altså, hvis du for eksempel har pusset vinduer, ja, og så ser du på dag to at heisan, der er jo en stripe igjen fra nalen. Hva gjør du da? Nei, da går jeg etter med kluten og prøver å pusse vekk stripe. For undertunge vi har til at du har pusset vinduer 3 dager på rad. Ja, det du kommer til å se meg oppe på Strømdal i løpet av sommeren pusse vinduer. Tenk å bekymre meg for det, altså. Der er det alt for mange vinduer. Så, nei, det der er sånn der jeg gruer meg alltid til overgangen mars-april, i hvert fall. Nå får vi se hvordan våren på Østland er igjen, det er jo lenge siden. Men da skal jo vinduene pusses utvendig for første gang, da, vet du. Og du er ikke en sånn type som bare gyver på her, som dette skal da undersøkes, og det skal sjekkes ut hvordan man pusser vinduer best. Her er det YouTube-videoer, her er det googling. Ja, jeg har prøvd profesjonell teknikk, ja. Ja. Det var ikke lett, ja, altså. Det ble noen striper der også. Og da blir det til slutt. For at du går jo på med pågangsmot, du sjekker opp, du sørger for å ta riktig utstyr, prøver riktig teknikk, og så funker ikke det, og så... Og så blir det liksom, så synes du blir det gjerne oppgitt, og så tar jo da, må du lufte det her med de du kan lufte det med, og det blir jo frua hjemme da. Så hun har jo vært med på mange sånne terapitimer, hun. Har jo en litt artig historie nå fra forleden dag, for da har jo min datter fått noe sånn der lage armbånd selv type julegave da, vet du. Og så spør hun meg om jeg kan lage en sånn regnbuearmbånd.
det skal pappa gjøre selvfølgelig. Og etter 10 timer og 3 forsøk, så klarte du det. 10 timer og 3 forsøk? Jeg tror det ble noe rundt der, ja. Var det YouTube-videoer og Google? Nei, jeg var det bare en bok da, ikke sant? Med gjør trinn 1 to ganger, gjør trinn 2 til 4 tre ganger, og så knytter det sammen da. Men det ble feil, vet du. Båndet vridde seg, og fargene blandet seg. Og... Men den siste da, når du liksom gikk på forsøk 3 da, så var det 1 time og 3 kvarter for å starte mål. Ah, så når, da, når du først fant gangen i det? Ja, da gikk det. Ja. Da gikk det. Da er det deilig da. Da klapper skulderen. Når du da går med hud og hår inn i dette her og skal få disse vinduene helt perfekte, da er du ganske entusiast. Da koser du deg. Ja, da koser jeg meg. Er de andre i familien like entusiastiske som deg da? Nei. Nei, de er ikke det? Ikke i nærheten. Det er jo litt tungt for en som går inn med hud og hår. Du, når du flyttet fra Ranheim, så tror jeg du må ha opplevd noe av de største mareritt. Hvor da altså doen tok natta, dusjen nekta i varmt vann, spotten i taket sluttet av virke, varmepumpa trengte service. Hva går gjennom hudet ditt da? Ja, det er frykt. Det er frykt. Det er det? Ja, dette ser du problemer lang vei. Da er det, om ikke verdenskrig, så er det, det er ikke langt unna. Det er, jeg har en sånn tendens til på en måte små problemer som egentlig er fiksbare. Det blir liksom et ork da. Det skal jo liksom være i orden. Ikke sant, det varmepumpa, det var jo bare å service. Lampene var jo en elektriker. Doen var jo en rørlegger. Altså det var jo ikke store greiene. Det var hverken ekstremt kostbart eller tidkrevende. Men det er bare det liksom at det da, rørlegger på torsdag, elektriker på mandag. Så det er liksom der en timetabellen, altså, den går liksom ikke opp. For da skal jeg sånn og sånn og sånn, ikke sant? Så det, nei, det er et eller annet snev av OCD, det er sikkert det også. Hvis du, kona di hjemme hadde tatt litt vann og så helt i oppvaskmaskinen, og så lukket lokket sånn at det hadde rent litt vann ut, hva skjedde hjemme hos deg da? Nei, det hadde jo blitt krise da. Det er krisemaksimering på høyden. Det er det? Ja, det. Hva kommer det her da? Nei, altså det kommer jo sikkert at det er ekstremt lite handy selv da. Og den manglende handinessen, det tror jeg har også litt med at egentlig ikke er, altså jeg er tøff i pappen på mange områder, men er liksom ikke impulsiv og tøff nok til å prøve selv da, ikke sant? Så på en måte, hvis man for eksempel har en gipsvegg da, hvor det kommer en sprekk da, eller det kommer noe du må sparke litt og male litt, så blir det for meg liksom, for jeg skal jo ha det perfekt, og jeg vet at det mest sannsynlig hvis jeg skal gjøre selv, så blir det ikke perfekt. Og da blir det bare, det blir sånn sperre da, som på en måte, jeg skjønner at den der sisterna på doen, den er greit til å la rørlegeren ta seg av, og varmepumpa skal du selvfølgelig ikke røre. Men det er liksom bare, ja, det blir en sånn frykt, altså på en måte, fotball, det kan jeg sånn utgangspunktet, justen kan jeg sånn utgangspunktet, men selvfølgelig det er også litt sånn ærefrykt da, som rookie og ikke vært borte alt for mye. Jeg føler jeg klarer foreldrerollen, får ladda bilen, men utover det, så er det best at andre tar, altså der andre har fagekspertise, da må de ta seg av det. Hva er din største frykt? Ja, hva er min største frykt? Altså det er jo selvfølgelig at det skal skje noe med samboer og datter, da. Det er jo, men det er ikke noe du går og tenker på i hver gang, selvfølgelig. Nei. Men det er jo noe at det skal skje noe, vil jeg anta, husrelatert da, tipper jeg, som på en måte da krever... Er du glad i å reise? Nei, egentlig ikke. Egentlig ikke. Nei. Når du er ute og reiser og kommer hjemme da? Ja, hva tenker du på da? Sjekker vi bagasjer og litt sånne nei, ting? Men, nei, vi sjekker ikke bagasje. Men vi sjekker... Du er ikke redd for veggdyr, eller? Jo, det er en stor frykt, faktisk. Og hvor det kommer fra, altså det er jo propagandamaskineriet, VG, Dagblad, Nettavisen og så videre, ikke sant? Når du får de der hver tredje måned at nå er veggdyreksplosjon i Paris og så videre. Og der er det litt sånn artig, fordi at, eller artig, det er jo fryktbasert da, og forferdelig egentlig. Vi var jo med Rosenborg i fjor da, så bodde vi på et hotell i Marbella, samtidig som Odd var på et hotell i Marbella. Og så må vi flytte fra hotellet vi var på med Rosenborg, for at det var kaldt, og det var liksom litt sånn lugubert da. Men det fikk vi til samråd med spillere og klubb, at ok, vi må bytte. Så flytter vi ned til hotellet til Odd,
som ser uten, altså sett underfra og innenfra, ser tipptopp ut, det. Så kommer da Sander Tangvik, da, som var min medkeeper da, i Rosenborg i fjor, og sier at startkeeperen har fått Vegdyr på det hotellet. Og da skal jeg love at da ble den senga, den ble inspisert da. Og det er jo det som er frykten da, det som er krise, ikke sant? Vi har to katter som drar med seg sikkert lopper og liksom diverse innimellom da. Så hvis jeg får et stikk da, som kan være myggstikk eller lobbestikk, så er jo, da går jo, da er det red alert da. Det er lopper med en gang. Eller ja, eller Vegdyr, da, da eller tenker jeg Vegdyr. Da er det frem med lommelykt altså. Ja. Problemet er jo at jeg har aldri sett et Vegdyr. Nei. Og jeg har aldri sett det de sier, sånn, du skal se etter Vegdyr-ekskrementer. Ja, hvordan er det det ser ut da? Hva er forskjell på støv og ekskrementer og svart prikk da? Men du har googlet dette godt. Googlet godt, ja, det har jeg googlet godt. Og hele Vegdyrets livssyklus, og ja, ja. Du kan mye om Vegdyr. Kan mye, ja. Så hvis Antisimex er så god på litt fotball og juss og Vegdyr, så er jeg en kandidat da. Interessant er da, og som, hvor frykten snart begynner å bygges opp, det er at nå med Odd, så skal vi tilbake til samme hotell. Ja. Og jeg har fortsatt ikke tatt opp den tråden med Morten, som Nei. Sikkert har vært i førersettet for å bestille det hotellet. Så jeg vet jo at i fjor så var Morten nede på hotellet 2 eller 3 dager i forkant før Odd, resten av gjengen til Odd kom da. Du må sende mer lommelykt da. Ja, han skal nok inn på mitt rom, ja. Det er riktig. Mer lommelykt. Ja, hvis han skal ha en keeper som presterer i år, så er det avgjørende. For når dere var på ferie sammen, og du våkner opp om morgenen med 2 røde stikk på kroppen, da er det krisemaksimering. Da er det alarm. Da er det krise. Da er det inn og søke på stikk. Og du forventer da at Marlene skal være like opptatt av det som deg, ikke sant? Ja, selvfølgelig. For at hvis vi først får det i hus, så er det jo situasjonen som påvirker alle 5 da. Ja. 2 katter og 3 mennesker. Så. Og da er det jo igjen frykten for dette som jeg for så vidt ikke skal ha noen ting å gjøre med, at jeg selvfølgelig må betale for det. Og det er jo sikkert, det er jo ganske kostbart mest sannsynlig da, men det er jo liksom at sofaen må ut på frysing da, at Antisimex må komme og spreie gasser og pulver og det ene og andre. Kanskje vi må på hotell en uke, off, da blir det mye ork altså. Det, har du finnet noen Vegdyr noen gang? Nei, aldri sett en Vegdyr. Men ikke med Rosenborg og ikke med kjæresten, du har aldri sett det. Jeg husker jeg hadde en del stikk en gang på ryggen på en landsavsamling, men da husker jeg gikk ned til legen og sa, er dette Vegdyr stikk? Og så sa hun at det overveiende sannsynlig ikke var Vegdyr-stikk. Og da var det greit, for da hadde jeg snakket med en fagperson. Ja. Så da, men det interessante er at det er jo faen sikkert ikke en lege som har sett jævla Vegdyr, eller? Nei. Så hva de, hvordan de ja, vurderer og... Nei, det er... Det interessante med den ferien du nevner da, som jeg skjønner jo hvor dette kommer fra. Det var jo at det ble ikke noe mindre preget når jeg leste at det hotellet, respektive hotellet, hadde jo hatt Vegdyr-trøbbel 7-8 år tilbake i tid. Ja, men du må ikke google alt. Nei, det er livsfarlig. Google er livsfarlig, det vet jo alle. Ja, det er det. Det er altså, det er krise, vet du. Det er krise, og det er bare sånn som nå, da, ikke sant? Nå skulle jeg i samråd med naboen gå inn til innkjøpet av en snøfreser når det var meldt så forbaska mye snø i nyttårshelga. Da må jeg google, vet du. Du må det. Og det er jo plusser og minus som alle, da. Og det er liksom, ja, årets beste, ja, men det passer til det, og så er det årets beste, ja, men den passer ikke der, og da er det vanskelig. Det er vanskelig. Det er rett og slett best å bare gå i butikken og si at du skal ha snøfreser, jeg skal betale så mye. Takk. Ja. Men du skal ikke ha noe forbannet katt. Jeg skulle ikke ha noe katt, nei. Ikke bare katt, du skulle ikke ha noe forbannet katt? Nei, det er riktig det. Jeg har 2, da. Du har 2? Ja. Ja. Og det er jo noe med det at den som er mest dullete med disse kattene nå, er helt gjerne, og sender snapper når folk er vekk og, med Pepsi, og da er det Hansen på jobb. Ja, jeg sendte et familiegruppe en dag tidlig, da lå han jo på stuebordet, da, som du på en måte ser, du ser den omgående når du kommer inn utgangsdøra, så ligger den da utstrakt på bordet, da, og ser ut som Don Corleone, eller... Montana i Scarface på en måte, da blir jo, du må jo bare sende den da. Det er jo liksom, det er jo ikke for du er ganske soft for de kattene nå.
Ja, det blir jo fullverdige familiemenn etter hvert, da. Men, prate med dem i senga om kvelden og ikke vekke pappa i natt, da. Nei, ja, det blir litt, altså, det er forferdelig, egentlig. Altså, hvis jeg egentlig skal ha dyr, så vil jeg utgangspunktet ha en hund, fordi at den på mange måter... Nei, vært, men du skal ikke ha noe forbannet hund. Nei, jeg sa ikke det, da, men det er jo allerede... det er jo smøring, da. For det jeg hører nå at de hjemme har lyst på hund, ja. Og du sier fremdeles at jeg skal ikke ha noen forbannet hund, og du sa at jeg skal ikke ha noen forbannet katt, og så er du helt nusse på disse kattene nå. Du skjønner at det kommer hund. Ja, det gjør fort. Det er syltet, vet du. Det er syltet. Men det skal, må jo ta med når først holder på her, at jeg var jo snill, følte jeg, som mann da, og samboer og pappa, at liksom, når disse spørsmålene om katt kom, så var det liksom, ok, vi bor i Trondheim, familien er langt unna, hvis det gir dere glede. Mens nå er jo Skien med et familie tett på, og kort vei til min familie Oslo, så det argumentet er jo ikke vektig lenger. Nei, men så, du skal ikke ha det forbannet hund. Nei, jeg skal ikke. Vi får se. Du, det er ingen som kan så mye om André Hansen som André Hansen. Er du klar for Oddcast berømte Hansen-quiz? Spennende. Klar, vet du. Er du klar? Ja, klar. Ja, det er bra. Du, vi begynner med det enkleste av det enkle. Hvilken spiller har du spilt aller flest kamper sammen med? Og det er en som skiller seg ut ekstremt, som har spilt aller flest kamper sammen. Det er det, ja. Vi har pratet om det i dag. Har vi pratet med han i dag? Ok. Så det er en Steffen Hagen, da? Neida, nei, og Steffen Hagen er ganske langt ned på lista også. Er vel knapt tiendeplass, Steffen Hagen. Må ha spilt 115 kamper sammen med Steffen Hagen. Ja, det var jo... Det var ikke mange. Nei. Har vi pratet om han i dag? Ja. Jeg har pratet om han i dag. Nei, altså, jeg ville jo tro at han har spilt Rosenborg, da. Ja. Det er helt riktig, det. Sødlund, eller? Nei, han er så vidt over Steffen Hagen. Han har bare spilt 123 sammen med Sødlund. Men sånn, du har spilt flest på kampen. Han har 184 kamper sammen. 184? 184 kamper sammen. Det er ganske ekstremt, da. Ja. Nei, jeg er blank. Du er det? Ja, jeg er faktisk blank. Ja. Posisjon? Midtbanespiller. Ja, det er jo ikke lekevenn. Nei. Det er jo selvfølgelig han kvart i Rosenborg. Jeg tror vi skal tenke Rosenborg, ja. Ja, Rosenborg er midtbanespiller. Ja, Mike Jensen. Ja, selvfølgelig er det Mike Jensen. 184 kamper. Selvfølgelig. Det, måtte, 184 det er ganske brukbart, da. Ja, det er, ja. Ja, det er brukbart. Veldig bra. Nei, Steffen er den du har spilt først med fra Odd-tida med 115, Frode Jonsen 114, Jone 107. Ja. Men mellom der sånn, så er det Birgir Meling 119, Erndal Reitan 121, Alexander Sølund 123, Even Hovland 130, Vegard Hedenstad 131, Paul André Helland 139, Tore Reginussen 152. Ja. Anders Konradsen, 157, og Mark Jensen, 184. Det er gode gutter. Ja. Og så kommer quizzen spørsmål nummer to. Mm. Hvilken spiller har du spilt aller, aller flest kamper mot? Det er faktisk tre spillere som har nøyaktig spilt like mange kamper mot. Åh, det spørsmålet har vært borte før, tror jeg. Har du det? Spilt mot, ja. Hva sier med Vangberg der, eller? Nei, ikke topp 10 i hvert fall. Nei, det var ikke det, vet du. Det var noe sånn spilt mot, da. 19 kamper har du spilt mot tre forskjellige spillere. Kan Steffen være en av de, ja? Nei da, Steffen også. Steffen begynner å bli skadet, eller? Ja, suspendert, eller? Du bare spilt 16 mot Steffen. Ja, bare 16, ja, selvfølgelig. Ja. Mm. 16 mot Rud. 16 mot Rud også, ja. Men hvem er det som liksom har vært med i gamet så lenge da? Ja, en er, ja, de er jo litt offensive høyrebekker, alle tre egentlig. Ja, alle tre høyrebekker? Ja, høyre kant også har vi sett de på. Høyrebekker, Vilsvik eller? Vilsvik er 100% korrekt, det er han som har spilt flest minutter mot, så 19 kamper. Og så er det to til også som er høyrebekker, Ja, altså, de høyre kantspillere, flankespillere, ja, det er...
Mm. En som er, har fart som sin forse, og så er Erling Knudson, eller? Erling Knudson, 19 kamper også det. Så er det en som, har, som jeg synes har vært undervurdert i alle år, som jeg synes er en fantastisk god fotballspiller, Amin Askar. Amin Askar, altså. Amin Askar. Det er enig. Han det er imponerende det han gjorde når han gikk til Kristiansund, synes jeg på en måte. Nå var det kanskje mange som måtte avskrive Amin, men da begynte Amin å bli eldre også. Ja. Men der var det jo stamspiller, så det, hva er spilleren i Moss nå? Usikker. Pass. Ja. Nei, men dårlig utdeling på kvisten da. Ja, forløpig. Det er lenge igjen. Ja, hvilken kamp har du sluppet inn aller flest mål i? Det er da Rosenborg. Er det Rosenborg? Ja, er det ikke det? Nei, det er ikke som jeg har på mine papirer. Ja, så altså, tenker du da toppfotball, eller? Toppfotball, seniorfotball generelt. Og da snakker vi alltid fra Scheid til Island, til Lillestrøm, til Odd, til Rosenborg. En enkelt kamp? Enkelt kamp som du har sluppet inn aller flest mål. Jeg husker bare det forsmedelige 7-0-tappet på Lerkendal, ja, altså. Men... Scheid, ja, det er mulig at den her ikke er 100% oppdatert. Hva sier du da? Det er 6 mot Brann på Brann stadion. Ja, det er med Odd, 6-2. Ja. Spilte med maske. Burde jo ikke ha gjort det selvfølgelig. Så jo ikke til siden. Så, nei, vi hadde jo, glemmer jo aldri 7-0-tapp i... Nei. 2011 der da, men det var jo også en sånn katalysator for den fine høsten vi hadde. Absolutt. Så, men en sånn digresjon der, det var jo når Dag Eilif sendte oss ut på løpetur i Trondheim by dagen etterpå. Det var ikke så gøy. Hei gutter, her har vi bare tatt 7-0 for deres kjeledegger. Ja, ja det var ja, vet du hva, det var jo det er jo helt riktig, den ser jo her nå jeg som har blingsa litt på den der, men du skal få til å si den aller største seieren du har vært med på også. Er Køpp med der, eller? Køpp er med, ja. Køpp er med, ja. Du kan ta Elitserien nå, da. Elitserien og Køpp, hvis du husker det. Men i hvert fall Elitserien er mer spennende. 6-0 Elitserien, eller? 6-0 Elitserien, husker du hennes møte? Haugesund. Helt korrekt, 2015. 12. april. Køppen, 11-1 har du mot Orkla. Orkla, ja. Riktig, på Kork. Ja. På Kork akkurat, ja. Ja. Jeg vet ikke hva Kork er. Nei. det burde jeg sikkert ha visst. Du, litt lyttespørsmål helt på slutten. Mm-hmm. Eller folk som har vært inne på Twitterat i dag og skrevet, jeg har fått inn fra en som heter 1894 Edits, som da selvfølgelig er stor Odd-fan, i og med at Odd er stiftet i 1894. Hvordan er det å gå fra Norges største klubb etter å ha spilt i Europa-finaler og store kamper til en klubb som Odd? Det blir selvfølgelig en overgang. Og det tror jeg er viktig for meg selv å være klar over, og da er jeg tilbake til innledningen i denne podcasten, eller oddcasten, at, at jeg må være klar over at det er en annen hverdag, tribunehverdag, altså det er, og det er et annet trykk rundt de to klubbene, det er ikke noe tvil om. Og så handler det om på en måte at når dommeren blåser i fløyta, så er det det samme målet, og det er å vinne fotballkampen. Også at jeg kan være med å skape en enormt god hverdag som Odd-spiller for at Odd, enkeltspilleren Odd, og at laget Odd skal bli best mulig, det ser jeg veldig frem til, og at på en måte alt det der kan konsumere at kamphverdagen på en måte blir litt annerledes, men til slutt at det, vi har også et mål nå, både du og jeg og meg, at vi skal få flere folk på kamp. Marius Haaland har sendt inn en melding her sånn. Det har vært enormt masse keeper-dueller i Odd med Viljar Myra, som har blitt en god fotballkeeper, som har reservekeeper hos oss. Med Egil Selvik, som har blitt en god keeper, som har reservekeeper hos oss. Hvordan var din keeper-duell med Andreas Lie forrige gang du var her? Den var, tror jeg, på en måte litt kanskje litt, det er min påstand eller mitt vurdering, men jeg synes det er litt synd på Andreas. Da er vi tilbake til fotballet, hvordan det fungerer, for jeg fikk jo beskjed av Dag Eilif for Einar at jeg skulle komme, satses på, få lov til å gjøre feil, du skal få trygghet, du skal spille. Og da hadde jo Andreas spilt et halvår, tror jeg, eller han spilte en del kamper året før og gjort det egentlig jævlig bra når Arne var skadet. Men på en måte får fortsatt ikke slippe til når det blir åpning da.
Og det er jo på en måte, man har jo, alle har jo på et eller annet tidspunkt vært nummer to selv, noen i korte perioder, noen i lengre, og vet hvordan det er, og hvor mye som skal til faktisk for å få muligheten da, til å etablere seg. Men vi fikk til syvende og sist et godt samarbeid, men jeg skjønner jo at han, spesielt i første året der, var frustrert, og jeg tipper han også var frustrert den sommeren 2012, når jeg spilte 4-5 kampe med den maska, for det burde jeg ikke ha gjort, men ungdom hadde jo ikke lyst til å slippe på plassen hvis det ikke... Young, dumb and full of cum. Ja, det var et fin ord. Men ja, nei, vi fikk det til å funke, men det gjorde vi. Morten skriver her, ja, veldig langt spørsmål egentlig, men hva den beste treneren du har hatt? Hvem den beste treneren du har hatt, hvis vi skal være helt nøyaktig? Ja, hvem den beste? Jeg synes på en måte ingen av trenere har hatt, du kan ikke krysse av alle boksene, de er forskjellige på en måte, og det gjelder jo selvfølgelig alle da, men på en måte jeg tipper jo at en trener som Pep eller Klopp da, som på en måte leder noen av verdens beste fotballag, kan krysse opp på kanskje enda flere bokser, fordi at de i verdenstoppen når det kommer til trenergjerninga da. Men jeg synes jo på en måte, jeg synes jo Dag Eilif er jævlig god på det han er god på. Som jeg sier, litt den kalde plan A, kalde hverdagen, og hvordan han er som type da, tøff, men også til en viss grad kjærlig. Så synes jeg Kåre på en måte er kanskje den råeste teamlederen har vært borte i, det å skape et miljø hvor alle blir sett og trives. Selvfølgelig nå har ikke jeg sittet som nummer 21 på benken under Kåre, men jeg opplever at på mange måter at mange av de som ikke spilte så mye under Kåre i den alderen, eller den kalle gulltida under Kåre, da, fortsatt hadde det bra i Rosenborg, fortsatt hadde lyst til å være i Rosenborg, og synes Kåre og hans team var veldig bra da. Så litt sånn to på en måte litt rake motsetninger i kanskje typene, men begge står for 4-3 og den type fotball. Så vil jeg nevne de to da. Det er jo de to jeg har spilt lengst under også. Så ble det veldig mange trenerbytter på slutten i min tid, som jeg sagt. Og da får du liksom ikke sett kanskje hele spektret, eller fordi at det blir såpass kort tid, og du får en kort opptur, du får en kort nedtur, og så bang, så er treneren borte. Så, nei, det blir de to. Så fortsetter Morten. Hvilken spiller fra Odd sist du var her, kunne du tenkt deg hatt i dagens stall? Jone var jo enorm på et tidspunkt der i min tid i Odd, altså. Det, når du banker inn på norske landslaget gjennom å spille, igjen, ikke til forklaringen for noen, men som Odd-spiller da. Altså, han spilte fast, han startet på norske landslaget. Han ble jo kåret til årets spiller i 2014 også, tror jeg det var. Så en type som Jone hadde vært gull å hatt på etter hvert Odd-laget. Mumi spør, er du fornøyd med huset du kjøpte blindt? Ja, det ingen vannlekkasjer og ikke veggdyr? Ikke veggdyr enda, så men gull verdt, og tips til alle som har mulighet, varmepumpe. Det gir god varme i 28 minus. Ja, det gjør det. Han hiver på seg hvorfor jeg trønner så støkt, men det skal du slippe å svare på. Og så er det, ja, det har vi svart på egentlig. Thor LFC, det er sikkert Liverpool Football Club fan. Hvor tror du Odd havner på tabellen i 2024? Tro driver jeg ikke så veldig mye med, men jeg har... Ting skal googles først. Ja, ikke sant. Jeg har et håp om at vi kan komme og ende på 10. år. At man kan ha et kanskje et realistisk mål om å komme topp 6 i første gang. Fordi at jeg tror det tar litt tid å på en måte... Ny trener, alle skal spille sant? Sammen. Ja, så det, nå er det jo ikke vært forholdsvis mye utskiftninger i den stallen enn så lenge da. Det er positivt med tanke på at det kommer en ny trener, at i hvert fall spillerne kjenner hverandre godt da. Men som sagt, ny trener, uansett hvordan du vil vende på det, så blir det en annen filosofi. Om den viker veldig mye fra det som har vært, eller om den er tett på, det får vi jo se. Men jeg opplever også at det skiktet fra topp 2, og til tiende, det er lite.
Så på en måte, hvis du har flyt, for eksempel, som og marginer med deg og dyktighet, som vi hadde for eksempel i 2011 da, den høsten, hvor vi dessverre røyk bronsja i siste kamp i Sarpsborg, så viste det at du får en rekke på 4-5-6 kamper hvor du vinner, så er det kort vei opp til, som jeg sier, topp 4, topp 5, altså. Så jeg synes ikke det for hårete, og jeg synes det realistisk, men at man skal si topp 2, topp 3, det sånn som alle andre 16 laga har håp om, det greier ikke å lure folk heller. Jeg tror man må på en måte prøve å ta små skritt, men forhåpentligvis lange nok til at det blir artig. André Hansen, en fotballkamp med ekstra omganger går styggefort, og nå det Sølma gjort. Ja. Tusen takk for at du stilte opp i Oddcast. Bare hyggelig, takk for at jeg fikk komme, og håper og tror at vi kan sitte her i januar neste år og avslutte en god sesong og se frem mot den nye. Er ikke det ok som et mål da? Jo, jeg tror det. Også at vi kanskje snitter opp mot 6 på Skagerrak. Ja, det har vært deilig. Det har vært deilig. Det har vært ordentlig morsomt. Du, lykke til med sesongen. Jeg vet at det er noe kranglet bein på gang. Ja, jeg fikk jo en skade i høst i Rosenborg som gjorde at jeg ikke fikk avsluttet på den måten jeg hadde lyst til å avslutte på. Da. Men jeg tett på å være skadefri og går i gang med trening med resten av laget når vi starter opp nå. Så er det mulig at jeg må bare ha litt tilpassning i starten for at et kne skal fungere. Herlig. Takk for at du møtte opp. Vi tilbake ved Oddcast om to uker. Jeg skal en liten tur til EU og de, så da jeg tilbake igjen. Med en gang jeg tilbake, så skal vi lage en ny podcast her på for Odds Ballklubb. Hvem det blir da? Forhåpentligvis en ny trener, André. Det har vært fint. Det har vært spennende. Ja, det har vært veldig morsomt. Vi tilbake om 14 dager. Takk for nå.